Du lurer vel på hvorfor skal du bytte musikkdistribusjonsselskap når du gir ut din musikk? Fordi på distrobolt.com så får du de beste prisene, eneste plattformen i verden med videocall-support på norsk og engelsk. Du får din egen merch-shop med print on demand. Vi hjelper deg til å overføre all musikken fra der du er til oss helt gratis. På mange andre plattformer må du betale ekstra hele tiden, men på distrobolt.com så får du den største pakka for den billigste prisen som ingen andre kan måle seg med. Den beste analyticsen og betaling hver eneste måned. Så stikk inn på distrobolt.com, klikk book a meeting og la oss lage en strategiplan på din neste utgivelse. Las Uncut. Ja, det er det. Hvordan er det? Ja, det skal vi se. Det går vel greit. Nå skal du høre for høyt. Åja. Det blir et problem i tilfelle, for jeg blir jo fort ivrig. Skal vi se. Jeg skal bare prøve å finne en god stilling. Nei, vet du hva? Det her tror jeg blir veldig fint. Den avstanden her, for da sitter jeg veldig greit og sånn. Ja. Fordi det her handler om er egentlig bare... Ja, jeg tror vi er i gang, ja. Ja, så er jo... Ikke noe grunn til å... Har noen manus her, nei? Nei, jeg tror ikke det. Nei, nei. For den topicen vi skal gjennom i dag, det tror jeg du kan veldig bra. Og det er jo... Jeg vet jo ikke hva topicen er, sånn. Nei. Men jeg har jo kanskje noen mistanker, det har jeg vel. Nei da, sånn som når jeg startet podcast, og når jeg for eksempel sluttet å drikke, og så har jeg alltid hatt lyst til å bli mye bedre kjent med mennesker. Ja, ja. Og det er sånn at jeg har jo hørt om for eksempel Chartersveien i mange år. Jeg har møtt deg, vi har vært på Narspill, og så det er vel ikke så mye vi husker. Nei, altså, jeg måtte tenke meg om litt, men vi kom jo på det faktisk. Ja, ja, herregud, og det, nei, men det begynner å bli noen år siden, da. Det er jo brått 5 år siden, eller kanskje 6 år siden. Jeg tipper det var 19 på høsten, eller sånn seinsommer. Ja, brått 5 år siden da. 5 år siden, ja. Stemmer nok. Så tida går jo, det var jo rett før koronaen, kan nok stemme. Rett før livet forandret seg, det. for ganske så mange. Absolutt. Ja, det er... Ja, ja. Nei, men det var jo sånn samling for masse ski, sånne VM, Johaug og hele gjengen. Ja, stemmer. Og så var det vel noen tilstilling på kvelden. Ja, dere spilte sikkert, og jeg sang vel Kongen av Morka da, som vanlig. I bare overkropp foran Johaug og kompani. Heidi Weng og... Ja, riktig. Ja, ja. Du var ikke noen konferansier eller noe sånt den gangen der? Da burde jeg huske det. Nei, jeg snakket sikkert noe, men jeg husker at det var god stemning. Så jeg tror vi klarte oss ganske bra frem til hvert narspillet. Ja, herregud. Ja. Det er veldig kult. Ja. Ja, sånne ting som jeg lurer på, sånn, det er liksom, hvor er det liksom livet ditt startet? Det er liksom sånn, hvem er det som gjorde deg til Chartersveien, og hvor er det alt startet? Liksom? Du kom fra Kongsberg, var det sånn? Ja, jeg vokste opp på Kongsberg. Jeg ble jo født i Kristiansand da, mutteren er jo sørlending da, og faren min var mildt her, så mutteren og fatteren møtte hverandre på Ernst Hotel, jeg tror jeg ble skapt på et hotell, nei, altså det er det jeg håper. Ja, de fleste i Fredrikstad blir jo født på kjøttdisken på Svinsund. Ikke sant? Så det. Ja, nei da, men altså fatteren var veldig mildt her i Kristiansand da, og så, ja, for å si det litt morsomt, så tror jeg mutteren likte uniformer. Hun har i hvert fall sagt det noen ganger når han ble litt sånn, når mutteren var litt i godt humør, så har han liksom at, de der, vet du, det var litt etter krigens vei, så da, når du kom i uniform, og det var litt stas, og sånn da. Og fatteren, ja, så du ble jo sammen der i Kristiansand, og fatteren var der et par år, og så, etter at jeg ble født, og så ble han overflyttet som du blir i Miltei da, til Kongsberg, til Heistamon. Ja. Så da flyttet vi dit når jeg var 2 år. Og hvordan jeg, ja, hvordan skal jeg starte? Jeg tror det, altså, jeg har jo dette, den energien, det er vel, hvis mutteren har blitt spurt, liksom, hvordan var jeg som liten, så var det jo, jeg var jo sånn høyt og lavt type. Altså, det var jo aldri å sitte stille, det var alltid et eller annet som skjedde. Og så var det jo det at fatteren var jo veldig opptatt av idrett, han var idrettsoffiser, så det ble jo kanalisert ut i veldig lenge mest i idrett. Ja, riktig. Men på skolen så var jeg jo, jeg kan vel si såpass at jeg var ikke den som var stille, jeg var ikke den som ikke, jeg tror jeg pratet
så mye at læreren innimellom, jeg måtte ha flaks liksom, hvis ikke læreren skulle bli irritert, eller nå holder det Svein, og fant på mye sprell, det tror jeg alltid jeg gjorde, var jo ikke så flink til å lese lekser, så jeg måtte avlede, altså jeg hadde sånne taktikker eller teknikker på å få lærerne distrahert til å tenke at vi kan ikke spørre han om leksene i dag, for da hadde jeg laget et eller annet sånn at for at i hvert fall når jeg var veldig dårlig forberedt så gjorde jeg det, og så var det at jeg kanskje skjønte vel jeg, altså skjønte vel ikke det da men jeg hadde liksom litt sånn når det var teater før jul og sånn så stilte jeg ville ha rollene. Ja. Så jeg har alltid vært sånn da. Herregud, jeg kjenner meg veldig enig i det der du sier der også. Ja, selv om jeg var jo altså jeg var ikke sånn at jeg ikke hadde sceneskrekk, men jeg tror jeg ble trigget allerede da av de sommerfuglene, og så var jeg vel allerede litt tidlig ute med å ikke være så redd for å plumpe litt, altså jeg tok heller litt sats og dro på hvis det Og hvis lærerne sa, ja, men liksom litt, ja, nå var det litt mye, liksom, så hørte ikke jeg på det. Nei. Jeg tror aldri jeg har vært lett å temme på, og sånne instrukser på, ikke skulle, så jeg husker liksom at sang, vi lagde jo ABBA-band på tippe 5. klasse, når Waterloo kom, 73-74, kanskje 11-12 år, ja, 6. klasse, kanskje, for da vi begynte jo etter, 6. klasse, og da sto vi med vinduene, ikke sant, vi hadde kjøpt klærne som den brukte ABBA, vi hadde kateter som keyboard, vi hadde den store breie linjalen, som vi, sant, var sånne breie linjaler på dem, til læreren, ikke sant, når hun var på tavla, det var gitaren, og så sto vi liksom i klærne til og sang med vinduene oppe i friminuttene, og liksom hadde konsert, men bare, med musikken som, og hadde ABBA-band, husker jeg, med to, de peneste, kanskje feil å si, men de peneste jentene i klassen, også jeg og så Jesper Trudene, vi var da Benny og Bjørn. Så det husker jeg, og så balla det på seg, begynte jeg å synge, det har jeg egentlig alltid, kanskje tenkte at jeg ikke så verst å synge, jeg hadde aldri sånn tenkt at det hadde vært sånn, men jeg sang liksom solo i det koret som vi hadde på ungdomsskolen, så sang for 600 mennesker, husker jeg, jeg var veldig nervøs, sang solo, og da, jeg tror det gikk greit. Ja, men det høres ut som jeg du... Jeg husker liksom sommerfuglet at det var voldsomt, vi gikk frem og tilbake, og var, men det gikk bra liksom, og da kjente jeg vel egentlig da at kanskje det, uten å antagelig tenkte, for jeg skulle jo bli deres gutt da, skulle jo bli langrennsløper eller fotballspiller, så, men når du etter hvert da kom på videregående og sånn, så var det jo sånn at det var en lærer som jeg egentlig liker veldig godt, den ærlig, hun heter Tuva, og jeg har prøvd å gi henne tilbakemeldinger på at hun har vært viktig i mitt liv, for det, hun var klasseforstanderen, og jeg var nok i den perioden, rotløs, drev med denne idretten kolossalt, men hadde jo mye utfordringer med søvn og sånne type ting, og det merket hun, at jeg ikke, jeg husker omtrent ordet hva hun sa til meg, men hun sa først, så sa Svein, kan du være igjen, det var vel antagelig 3. klasse, altså siste videregående, kan du være igjen bare etter neste, altså jeg vet hvordan bussene går til Heistadmoen, så det går jo hvert kvarter eller noe sånt, så kan du bare være igjen i hvert fall et kvarter da, for jeg har lyst til å prate litt med deg. Og jeg husker jeg ble livredd, hva jeg har gjort gærent, ikke sant? Det er jo også en gjenganger i mitt liv, hva jeg har gjort gærent. Ja. Ikke sant? Heldigvis har det sleppet litt taket da, for jeg har gjort såpass mye gærent at det må ha blitt vant med det, men altså, livredd for hva er det nå? Og så ble vi sittende igjen da, etter at alle dro hjem. Og så sier jeg bare, Svein, det er et par ting. Du er egentlig ikke så verst, du skjønner dette på skolen. Men jeg ser jo at du er veldig ukonsentrert, og du faller jo nesten i søvn noen ganger, sier jeg. Liksom under timene. Ja, så sier jeg det at, allerede da begynte jeg vel antagelig å bli litt roligere, for da skjønte jeg at hun skulle bare snakke om noe som jeg egentlig alltid har vært glad i å snakke om. Det er jo litt livet og de vanskelighetene på en måte som oppstår i livet da. Så da ble jeg egentlig rolig, og så tenkte jeg, og da gikk jeg vel rett på å si at jeg sover ekstremt dårlig, og jeg har jo en pappa som
som vi, ja, som ikke turte å si det til, på en måte, da, ikke sant? Jeg og mutteren visste om at jeg hadde søvnproblemer, hadde vært hos psykolog første gang jeg var 11 år. Han var en maskulin fyr, eller? Det var vanskelig å ta opp vanskelige ting, ja. Ikke sant? Litt sånn. Det var ikke noe, for han levde i sin verden og sin illusjon om at sønnen hans var mer eller mindre perfekt, da, god på skolen. Jeg klarte meg jo, ikke sant, noenlunde bra, vet du, hadde meget til bare, gikk ut med bare meget til på ungdomsskolen. Gjorde du det, ja? Ja, gjorde du utrolig nok det. Så det var liksom ikke så ille. Også, men det var ikke bra for han, for at han mente jo hvorfor hadde jeg ikke, i hvert fall et par fag som, ja, så var det ikke helt topp, men det var greit nok med bare meget til, da. men det var aldri noe skryt, aldri noe skryt å få. Nei, da. Men jeg klarte jo, jeg turte ikke annet enn å få gode karakterer inntil da, men så ble jeg mer og mer rebell da, på en måte, så, på videregående, så begynte jeg å skulke mer og sånn. Så hun hadde merket dette her, da, og så sier jeg, ja, jeg sover jo veldig dårlig, og jeg går på sovetidpiller, men det hjelper egentlig ikke. Og nei, det var det hun hadde skjønt, at det var et eller annet. Det var liksom litt om kanskje hva det var som plager meg. Sånn, så, nei, så sa jeg, jeg trener jo knallmye. Jeg trener jo hver dag og flere timer om dagen. Og så det å ikke sove, så blir det jo, det blir litt mye. Ja, hva kan vi gjøre med det liksom? Og så sier han, vet du hva jeg skal prøve på? Jeg skal prøve å få gjort noen av de viktigste fagene. Skal prøve å se om jeg kan snakke med noen av faglærerne, og så se om vi kan få legge sånn at du kan kanskje få noen dager i uka hvor du kan eventuelt sove litt, men så sove litt lenger. Men også en annen ting jeg tenkte på, fordi jeg hadde nevnt litt om at det var vanskelig for meg å konsentrere meg om lekser, for det var det jo. Jeg kunne lese samme sida, dønn ærlig, 10 ganger, og ikke få meg et eneste ord. Og det hadde hovedsakelig litt med at jeg hadde lyst til å ut, altså jeg hadde lyst til å ut og leke når jeg var liten, og så hadde jeg lyst til å gjøre ting med, og så var jeg jo forelsket hele døgnet. Alle rare ting forstyrret da, skjønner du? Så det som skjedde var jo faktisk at hun klarte å få gjort om på timeplanen, sånn at jeg kunne komme noe senere på skolen, jeg husker ikke om det var 2 eller 3 ganger i uka. Og det jeg begynte med da, det var at jeg begynte å gjøre lekser på morgenen. Altså, da jeg egentlig skulle kanskje være og da var det jo ingenting som skjedde. Nei. Så plutselig så gikk jeg, husker i hvert fall historie spesielt, så hadde jeg plutselig 5+ på en prøve, aldri kanskje hatt høyere enn 3. Og det var jo fordi at da var det ikke de forstyrrelsene, og da for det første fikk jeg selvtillit av det. Altså, man tror jo man er dum når venner får 5 og 4 og jeg får 2 til 3 og 3 til 2 og noen ganger enda dårligere, holdt jeg på å si. Og så får jeg den 5+, husker jeg, glemmer aldri 5+, det var like før 6, liksom, sa læreren, liksom. Og da, så da hadde jeg også snudd litt på mestringsgreia, da, og i tillegg så er det jo en fantastisk ting av en lærer å gjøre. Så det har jo vært sjelsettende for meg, altså at det å bli sett på den måten der, liksom, første gang jeg liksom opplevde at noen brydde seg på ordentlig. Så det var viktig, og så sa hun en ting til, jeg vet ikke om det var, jeg klarer ikke helt å skille om det var neste gang, altså en gang senere. Jeg kan hende at hun tok først det med søvn og det på alvor, og så var det noe med at på Tinius Olsen da, altså det er jo sånn slags universitet, i hvert fall så er det sånn høyere skolegreier da, teknologiske greier. Der var det i 3. klasse, så skulle vi bort og se på forskjellige yrker. Da sto liksom yrkesgrupper, sånn stabla liksom. Og når jeg kom inn der første gangen, så dette greien der, så bare snudde jeg, og så dro jeg og tok en øl. Ja, i storefri. Ja. Ja. Så jeg gikk aldri på de tingene for å se hva man skulle bli. Nei. Det var sånn her da, hva skal man bli? Ja. Og det tok jeg plutselig opp andre gangen jeg snakket med da, eller i samme samtale, det husker jeg ikke helt. Så sier jeg, det går noen rykter om at du aldri er på de tingene. Nei, sa jeg det, da har vi bedre ting å gjøre. Jeg satt og flørte med noen damer eller et eller annet på en kafé. Jeg tror jeg tok en øl innimellom. Ja. Ja, i hvert fall en sigarett. Ja. Ja. Og så sier jeg plutselig det som jeg aldri glemmer. Så sier jeg, nei, for jeg hadde jo ikke vært, nei, du skjønner det, Svein. Det har jeg tenkt også. Hva skal egentlig Svein bli? Og jeg har kommet til, nei, det... Altså, læreren sier til meg, det har ikke jeg klart å finne ut hva du skal bli heller. Og det er jo egentlig nesten litt disrespekt da, men for meg så var det befriende. For hun sa det jo selvfølgelig ikke som noe autoritet. Hun sa det på en måte på en sånn, liksom, nei, hva skal du egentlig bli? Ja.
Og da ble det sånn, ja, du skjønner, det har jeg tenkt på en stund, og det, bare det også, liksom, har tenkt på det en stund, ja. Så jeg har noen søknadspapirer her, så ja, som jeg bare tenkte du i hvert fall kan se på, og jeg skal skrive en veldig, for du er jo egentlig litt skapt for dette, altså. Og så vet du hva det var? Det var da teaterlinja på Romerike Folkehøyskole. Ja. Og, ja, nå får jeg frysninger. Ja. Fordi at det betydde mye, ikke da? Ja, ja, ja. Og det betydde mye å gå der også. Mm. Så det som skjedde da var jo at jeg tar med de papirene, og så ser jeg litt, og så skjønte jeg plutselig at det var en litt sånn seriøs folkehøyskole da. Mm. For det var liksom, jeg tror jeg fikk med meg da til allerede at det var en del skuespillere som jeg visste om, som hadde gått der og sånn, og sånn, ja. Gud av meg, og herregud, hva er dette for noe liksom? Mm. Så jeg trodde ikke jeg kom inn, men så skrev jeg en søknad, og hun skrev da, kom jo disse tingene med at jeg hadde sunget solo der, og alltid var klassens klovn, og fikk vel i, kanskje de, noen av de beste rollene hvis vi hadde noen skoleteater og sånt. Noe, da. Ja, ja. Og så kom jeg faen meg inn. Ja, og så ja, kom jeg inn da, og da husker jeg at det var voldsomt kulturkrasj på en måte, eller krasj på alle måter, for jeg var jo vokst opp av Heistadmoen med bare militærer, og så plutselig kom på Romerike Folkehøyskole med kunstnere, og det var kledd i alle mulige plagg, og det var ikke en måte på, og det var harsj meg her og der. Og det var liksom, og jeg var vant med en øl med gutta liksom. Det var veldig, men det var liksom et eller annet som var jævla riktig også da, som gjorde at det året der antagelig har forandret mer enn jeg selv skjønner. Mm. At plutselig fikk jeg et brudd med bare idrett og skole og tvang, holdt jeg på å si, og press og krav og alle mulige rare ting som jeg ikke er noe spesielt glad i, jeg kommer aldri til å bli glad i. Ja. Krav, liksom, og omgivelsens forventninger og sånn. Mm. Her var det plutselig gøy, og vi satt og, ja, vi gjorde det meste gærent, ja, ja, ja. Og alt var lov. Så det ble et fantastisk år da. Hvor jeg utrolig nok også fikk hovedrollen i hovedoppgaven da, som var Per i Peer Gynt. Så jeg spilte jo Per i Peer Gynt, og det var jo i starten så tenkte jeg, er det mulig liksom? Altså, tre timer, jeg hørte at det var 3,5 timers forestilling, og jeg er på scenen hele tiden, og jeg begynte å lese, og så var det jo replikk, altså, det var jo liksom, det kommer jeg jo aldri til å, det kommer jo ikke til å gå. Så det gikk jo fremover på en måte, men jeg klarte jo ikke å lese, ikke sant? Det var det som var problemet, men teater er heldigvis sånn at teksten... Har du litt dysleksi og sånn, eller? Nei. Men det å legge meg, eller det å sitte på rommet da, ikke sant? Igjen, hva skjer? De spilte poker der, drakk øl der, og alle mulige, og vi skulle jo på kjelleren, som det utestedet på Jessheim heter, ikke sant? Ja, ja, ja. Kjelleren, det er jo legendarisk. Ja, ja, ja. Hver torsdag og sånn var vi der. Så jeg klarte jo ikke å sitte og pugge tekst da. Men det fine med teater, eller som jeg skjønte etter hvert, det var jo at veldig mye setter seg i kroppen på grunn av arrangementet, ikke sant? Mm. Liksom regien på en måte da. Så selvfølgelig, når det nærmet seg, så begynte jeg vel å lese litt, men jeg husker at jeg gikk hele tiden og tenkte, jeg gjør jo ikke som alle andre skuespillere, som ordentlige skuespillere, de pugger jo tekst og kan teksten. Mm. For min kom mer sånn pø om pø, da. Ja, ja. Og fikk jo sånne små, du må liksom kunne tenke, altså, jeg hadde jo noe bra, for jeg spilte nok ganske bra, liksom, så jeg hadde selvtillit på at jeg kunne liksom klare å rollen, men teksten kom veldig sent. Ja. Så det jeg husker, for å ikke gjøre dette for langt, så husker jeg at mutteren og fatteren skulle jo komme da, men vi skulle jo ha generalprøve, ja, og den generalprøven gikk, så, altså den gikk så ræva at jeg bare løper opp i telefonfiosk, for det var det jo da, 1981 var dette, for det var jo på våren, 81, jeg gikk i 80 til 81, ja, og da ringer jeg bare og sier, dere kan ikke komme, det er ikke snakk om, nei, nå har jeg det, nå, det er helt jævlig, det kommer ikke til å gå dette her, så det er ikke noe vits at det kommer bare til å bli flaut. For da var generalprøven helt, jeg tror jeg hadde 100 suffler, og alt var gærent, og jeg gjorde så mye rart, og sånn. Og så, men så sier han, ja, det gikk ikke helt bra nå, men det er mye bra her, liksom, sier regissøren da. Det er mye bra her, så det er ikke noe, vi tar en generalprøve til på ettermiddag, for det var dagen etter vi skulle ha premiere. Så vi har en ny generalprøve på ettermiddag, og så går den
ja, 100 ganger bedre da. Ja. Så jeg løper opp i kiosken og sier, ja, da har vi hatt en til, så, nei, dere kan komme liksom, dere kan komme, ja, det er greit. Og mutteren og fatteren kommer, og fatteren har jo aldri vært på teater for en stilling i hele sitt liv, da, kommer med hatt og sånn militært, ja, eller rare greier. Og jeg var jo flau som faen da, når han skulle inn i dette miljøet her da. Men de fikk nå en fin plass og sånn, og så gikk jo, den ærlig, så gikk den premieren helt 100%. Ja, ja. Ja. Det var teaterfolk fra Nasjonalteatret og alt mulig invitert. Mm. Og en av dem kom inn, jeg mener at det var Per Theodor Haugen, men jeg skal ikke si det sikkert, men han kommer inn og ja, nå skryter jeg kanskje, det er litt dumt. Men, det er fint å skryte også. Det... Ja, eller det er noe et stort øyeblikk i mitt liv da, ja, og det var jo at han kommer inn, og jeg hadde jo sett han på TV og alt mulig, og liksom, gud, kommer han inn, og så sier han det at, du, er ikke du som spilte P.A.? Ja, ja. Ja, ja. Altså, bokerittet og egentlig hele første akt er faktisk det er noe av det beste jeg har sett, sa. Oi! Og da var det helt sant, det husker jeg. Og så var det jo etterpå med mutteren og fatteren, og de kom jo så, jeg har jo aldri sett dem mer enn tårer og alt. Det var voldsomt. Så, ja. Så det var liksom en bra ting, for det var liksom stort på en måte. Og så var jo det på en måte med på å gjøre noe forandring. Altså, jeg begynte jo å spille fotball i Aske, for Fritjof Wilborn gikk jo på samme skole. Ja, ja, ja. Ja, ja. Så vi ble jo bestekompiser på Romerike. Ja. Så han dro meg med til Asker, da, for vi hadde jo spilt i gymsalen der, så hadde vi spilt fotball, og han sa at du holder helt klart nivå til Asker, liksom. Som var da 2-3 divisjoner opp, da. Fra det jeg var vant med på Kongsberg. Ja. Så jeg fortsatte med fotball, og spilte 5 sesonger i Asker. På A-laget der men samtidig så spilte jeg også teater. Så jeg drev både, jeg jobbet på Dikemark med psykiatri, ja. Tungpsykiatri med paranoid schizofrene, og så trente jeg 5 ganger i uka med Asker, og så spilte jeg i noe som heter Teaterunivers på Aker Brygge. Så dette var tidlig også ut mot midten av 80-tall da. Så det var jo ganske mye. Og så begynte damekaoset med å møte bare kunstnerdamer. Og jeg skulle liksom prøve å være idrettsmann. Ja. Men det er ikke lett, vet du, når du møter diktere, eller og rødvin, og det ble veldig festlig en periode. Ja. Og det var jo ikke alltid man var like stødig. Hvis jeg skal fortelle en morsom episode, bare for som jeg ikke har fortalt noe sted, tror jeg, det var jo at... Ja, det ble litt sånn rødvinskvelder og sånn, og vi klarte jo å opprette, ikke sant, var jo ganske godt trent og sånn, så det holdt, når du er bare par og 20, så tåler du litt, ja. Men jeg husker en oppvarming, antagelig etter en litt fuktig kveld, på en kamp, altså ja, det var jo annen divisjon jeg spilte hovedsakelig, ja. Så det er jo ganske høyt nivå, det er jo... Vet FFK og sånn da? Vi har i hvert fall spilt mot, det var mye sprint i Jeløy, og det var jo sånn gamle tredje divisjon, da, som er andre divisjon. Ja, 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 riktig. Fredrik, nei, vi har spilt mot Lille. Ja, nei, for de var jo de andre. Vi har spilt mot Strømmen i treningskamper og sånn. Vi har spilt liksom på ganske høyt nivå da. Ja, ja. Så var det en oppvarming, husker jeg, og så var det dette høyre ned, ikke sant? Så bare kjente jeg, fy faen, jeg har så hodepinne at jeg må være, vet du hva? Så vi er jo en til på laget, vi hadde med oss Paralginforte, så vi bare liksom, da var jeg litt tørst, jeg har glemt vannflat, altså, ikke sant? Inn, og jeg tror vi tok 2 Paralginforte, for å helt tatt orke oppvarminga. Så det var ikke helt tamt, altså. Men jeg husker kampen gikk greit, når Paralginforten hadde fått inntog. Så vi klarte å spille og gjennomføre den kampen også, men det er jo ikke bra. Så etter hvert så glei jo fotball. Jeg skjønte at jeg kan ikke bli eliteseriespiller med den livsstilen her. Ja. Det er, selv om jeg liksom var... Jeg hadde nok talent omtrent og kunne lukta på det hvis jeg ikke hadde falt for alt for mange fristelser, for ja. Å si det enkelt. Men jeg er i bunn og grunn glad jeg ikke valgte noe idrettsvei. Ja. Ja, jeg tror det... Men du var flink til å knytte kontakter og sånt. Knytte skoliser. Ja, det jo. Ja. Det var jeg god på. Ja, ja, ja. Det var ikke noe borrelås på deg. Ja, ja. Nei, hva var det du sa? Knytte kontakter, ja. Ja, ja, ja. Mens du liksom... Ja, altså... Nei, tror ikke det. Fordi... Det teatergreiet... Du møtte jo Fritjof Wilborn. Ja, det var jo tilfellet. Han begynte jo på Romerike samtidig med meg. Ja.
Ja, og så vi, han var jo, for å si det sånn... Når er det han liksom begynte TV og sånt da? Fordi han holdt på... Det var 10 år etter omtrent, etter at vi var ferdige på Romerike. Skal vi ta en kopp kaffe til, eller? Ja, det kan vi gjøre, altså. Bare chatter også, det her liksom uncut. Uncut, ja. Ja, ja, vi kan, også blir lyden hvis vi snakker mens du lager kaffe. Ja, det blir helt fantastisk. Ja, ja. Det helt konge. Det skal ikke være, vi skal ikke være for ordentlig heller. Nei, det her liksom ikke NRK. Også. Nei, det kanskje ikke det. Det litt større. Nei, jeg vil si at det litt større. Ja, dette litt større. Det det faktisk, altså. Nei, jeg mener at jeg har aldri forberedt meg egentlig til noen ting, og det tror jeg har vært en fordel. Ja. Jeg har egentlig ikke gjort det, så... Ja, det jo utrolig spennende, da. Jeg har jo sånn favorittfag og sånn da, når jeg gikk på skolen. Hva det var? Samfunnsfag, tror jeg. Samfunnsfag? Ja, ja. Egentlig. Du har alltid likt samfunn. Ja. Ja, jeg har det. Jeg hadde best karakter der ut, samfunnsfag, og var selvfølgelig mest engasjert i de timene med samfunnsfag. Ja. Så det og historie, når jeg da begynte å lese på morgenen, så likte jeg historie også. Så det, også selvfølgelig... diktanalyse egentlig da for jeg har jo tross alt blitt litt sånn halvdikter med åra, har jo gitt ut 2 bøker med dikt, men liksom, ja, diktanalyse, eller sånn ja, analyse av tekster og sånn, det husker jeg var brukbar på, i hvert fall på videregående når jeg begynte å skjønne litt så men utover det selvfølgelig gym da, for du jo alltid glad i det du god på Men altså, utover det, matematikk var håpløst, synes jeg. Det ga meg, eller det skjønte jeg ikke, der klarte jeg ikke å løse noen koder. Nei, jeg gjorde ikke det, altså. Det ble... Vet du hva, jeg har mye... Det ble jo kriget seg til en treer, hvis jeg var heldig. Jeg har jo en del kunstnere og ditt og datt, eller musikere og artister og sånn her. Ja. Og det er ikke så stor forskjell på oss også. Nei. når vi kommer til de områdene der. Nei, og så det litt sånn ADHD også, ikke sant? Så jeg jo sånn type som det jeg interesserer meg for blir jeg god i. Ja, det samme som meg. Eller ganske god i hvert fall. Ja. Mens alt annet som blir sånn plikt, eller som ikke gir noe mening å drive med, det er mye bare... sånn der som du sitter og forteller der, som jeg kjenner meg veldig enig i, og jeg har ikke fått noe diagnose ADHD eller noe sånt, men det må ligge noe der, jeg vet ikke hva det er, men... Jeg synes jo diagnosen har tatt helt overhånd, så det for eksempel sånn der... Men jeg har klart, jeg har ADHD, altså hyperaktivitet. Det men det noe... når du sitter og du leser ting, det ikke noe som klistrer seg i huet, liksom, den der kjenner jeg meg veldig godt. Ja, den hadde jeg helt... Og da er det lett når du ung å tenke at det må være noe gærent, altså, jeg har kjent på den, det må være noe gærent med meg, eller har jeg ikke noe interesse av, altså, du begynner å tenke at alle andre kan jo gjengi det de har lest, og så er det helt borte. Viktig, det er jo viktig, virker det som. Ja. Altså, jeg skjønte jo aldri hvorfor det var viktig å lese ting som ikke gir noe mening, eller som gir mening, men som ikke er noe, det er ikke noe du kan bruke det til, på en måte. Nei. Og da føler man jo på at man mangler noe, da, ikke sant? Inntil jeg kanskje nå skjønner mer at altså, jeg er glad jeg ikke fikk alt for mye mestringsfølelse på ting som ikke, jeg tror ikke hadde noe interesse for meg uansett. Nei. Så heller fått litt mestring på det som har interessert meg. Ja, herregud, utrolig spennende. Så du fortalte at du drev å jobbe i psykiatri nå? Ja, 15, ja. Ikke, så du kom deg inn der, da? Det var Fritjof det også, ikke sant? For han bodde jo i Asker, og da tror jeg spurte Fritjof, jeg må jo ha en jobb. Ja. Ferdig med, vi kan ikke leve av kunsten, vi kan ikke leve av skuespilleri enda, liksom. Nei. Så da sa han bare, Dikemark pleier man å få jobb på. Ja. Og det er psykiatrisk, jeg visste jo litt om psykiatrien da, men i utgangspunkt så var det nesten tilfeldig at han bare sa det først, og så søkte jeg, og så fikk jeg jobb med en gang. Fast jobb faktisk. Det var sikkert lettere å få fast jobb da enn nå. Spennende, så det må være utrolig lærerikt å jobbe. Første året var Python, for da havnet jeg på pleieavdeling. Jeg visste jo ikke noen forskjell på, jeg hadde ikke tenkt noe spesielt på hvor jeg skulle søke, og mer sånn spesifikt, så jeg havnet på pleieavdeling med noe jeg synes var helt etter hvert veldig, brukte bare 1 år der, fordi det var veldig sånn, det var viktigere å vanne blomstene og tørke støv enn å snakke med pasientene, for de var liksom såkalt senildement, liksom psykiatrisk med senildemens, og mens jeg mente jo at, herregud, jeg kjente jo hele tiden på dårlig samvittighet for at vi liksom... Det gjør ikke vondt å se... Jo, absolutt, og
Og jeg synes jo det var mye godt, altså jeg så jo det gode i folk allerede da, tror jeg, og tenkte at herregud, her har vi en avdelingsleder som bare går og du får blikk i nakken hvis du sitter og prater med noen, og nesten dårlig samvittighet når du gjør det du mener er bra å gjøre da. Ja, ja, ja. Og liksom gi litt mening til livet til folk, og så, nei, så der kom jeg meg heldigvis bort fra, og så havnet jeg på en veldig bra avdeling som med unge, mer yngre schizofrene, hvor jeg følte at det var utrolig meningsfylt, i hvert fall i store perioder, litt avhengig av hvem som var avdelingsleder og sånn. Vi hadde litt blandet drops, men når det var best fungerende på, tror jeg var slutten av 80-tallet, da trivdes jeg og var helt super. Jeg dro på seminarer, jeg dro på masse sånn voksenopplæring for å lære mer. Jeg var på seminar med en schizofren som ble helbredet på Seter sykehjem, kjøpte bøkene hans, møtte han personlig, en som, hvor psykologen lot han bo hos seg. Ok. Fordi det er så lite helbredelse, altså det er veldig lav helbredelsesprosent, kan du si, på schizofreni. Mm. I hvert fall var det det da. Og da ble det liksom svært oppslag liksom når det var en som var da helt friskmeldt, som på en måte holdt foredrag om sitt liv fra pillemisbrukende paranoid schizofreni. Jeg husker ikke om det var paranoid schizofreni, men i hvert fall med vrangforestillinger i mange, mange år, og så til full helbredelse liksom. Mm. Det var interessant, så jeg dro på seminar, men jeg møtte dem, pratet med dem, og kom hjem full av, jeg husker liksom omtrent sånn som jeg, ja, sånn som jeg kanskje er kjent for, og veldig entusiastisk, og skulle lære, og nesten skulle forandre psykologene. Ja, men det går an! Det går an! Ja, vi kan hjelpe dem, kan vi ikke få ned pillemisbruket? For han snakket, ikke sant? Han hadde jo sluttet med medisiner på veien til å bli frisk. Mm. Fordi hun ga, altså terapeuten, ga han så tillit over tid, ikke sant? Ved å la han bo hjemme hos seg, ikke adskilt, med kanskje en egen liten leilighet eller noe sånt, men med tilgang til terapeuten hele, ja, mer eller mindre hele døgnet. Og måten de da hadde kriget med hverandre, men hun hadde stått i det, og til slutt så hadde det på en måte, for veldig mye dreier seg jo om tillit, traumer som har vært så store at de, hva kan man si, mange opplevelser i livet som har vært så ille at de har sprengt på en måte virkelighets... Jeg har sett mye sånne tilfeller med for eksempel misbruk av sovetabletter og... Ja. Og alkohol og alt sånt der i... Det er helt for jævlig når du liksom ikke får sove til slutt, altså du, og så bare til slutt så drømmer du jo mens du er våken. Og, ja, ja. Det er jo helt jævlig. Det er vanskelig, også, så lenge du ikke har vært noe spesielt psykotisk selv, så er det kanskje ikke så lett å sette seg inn i, men i hvert fall det jeg trakk ut av, det var dette med at man blir jo gitt opp veldig fort når man begynner å skli ut i litt psykotiske, altså man ser kanskje ting som ikke er helt reelt, og da blir man veldig lett, oi han er gal, eller du er ikke nødvendig med, altså mye oppgitthet, håpløshet, rammer og omgivelser snur deg ryggen, du blir på en måte plassert et sted som ingen egentlig ønsker, altså det er derfor det blir ja, det var vanskelig ord, ja, ja. Det tar vi med en øl, vi må ja, ikke sant, også, men uansett, den historien også var veldig viktig, for da liksom skjønte jeg, liksom satt meg inn i ting på en dypere måte, og så jeg hadde mange år på Dikemark hvor jeg trivdes veldig godt. Dessverre mange grunner så begynte jeg etter hvert å bli tørstere og tørstere. Det var det som skjedde på slutten, hvor jeg etter hvert mistet grepet på alkohol. Sånn rundt 1991. Ja. Søkte da terapi selv, begynte å gå i terapi selv, og gjorde det faktisk hele første 6 år av 90-tallet gikk jeg i terapi selv. Så bra. Ja. Veldig viktig det også. Det er liksom noe jeg prøver å si til alle, altså, uansett om du ikke sliter med noe, eller, liksom, også, det er så fort gjort at du sånn, tenkte at du gjør det resten av livet en sånn time i måneden, liksom, eller bare for å opprettholde psyken. Altså, fantastisk. Jeg akkurat samme som trening, mentaltrening, samme som trene kroppen, liksom.
Ja, ja. Det, ikke sant? Å få det til å bli en del av livet, ikke sant? Det jeg følte med terapien, det var jo å få større selvinsikt, få bekreftelse på en del ting som du har gått og kjent på, selvfølgelig åpne opp sår som kanskje har mer eller mindre kapslet seg, tørre å på en måte kjenne. Jeg tror for meg var det veldig viktig å komme ut av skyggen til faren min. Ikke sant? Jeg hadde hatt en autoritær, i hvert fall måten han uttrykte seg på var autoritært, selv om han hadde myke sider, og det dukket opp etter hvert. Men det å komme ut av skyggen, det å komme ut av barnet hans, på en måte den kneblinga av mitt ønske om å være hele Svein, da, klare å tørre å være meg overfor han, ja. Det var det starten på med å gå i terapi. Ja, herregud. Og det tror jeg er jævla viktig. Ja, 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 at man ikke er barnet til foreldrene sine hele livet. Jeg mener det nesten er liksom en sånn oppgave av foreldre, at når du er 18, så skal du sparkes ut av hjemmet og bli voksen, liksom. Og så, ja, og ikke ha det mønstre, liksom, at du er fortsatt den lille gutten når du er hjemme hos dem. Ja, ja, ja. Ja, og jeg reiste jo ganske tidlig hjem fra 19 år gammel, Sånn sett kom jeg jo vekk fra dem, men når jeg var på besøk, så kjente jeg igjen denne, at jeg gjorde meg mye mindre. Svein, når det er middag. Ja, ja. Nesten sånn, kom og tørk meg, liksom. Ja. Nei, jeg skriver faktisk bok om det her greiene her nå. Ja, så det er utrolig spennende tema, og jeg har tatt for meg litt sånn, for eksempel, hvis du ser på italienske gutter og sånn, da. Ja. Og så de sitter og sitter, og så er de 40 år, liksom. Det går ikke. Altså, der er det ganske ille, altså, borte der, og så de gifter seg med mora si, de bor hos mora si, altså ikke gifter seg sånn. Nei, skjønner. Men det blir nesten at de blir mann til slutt, at Det er så mange ting som er viktige, og som ikke blir noe særlig pratet om, ikke sant? For det er litt flaut, eller det er litt sånn, de fleste tror jeg egentlig bagatelliserer veldig mye, egentlig den konflikten, eller den underdanigheten man ofte har i forhold til spesielt menn som jeg kjenner mest til, og som jeg åpnet opp for i farmen også. Ja. Jeg merket jo på responsen da, når jeg snakket om fatteren, og dette liksom ambisjoner på barnas vegne, redselen for din egen far, det å ikke føle at du kjenner faren din i hele tatt, sånne ting som har plaget meg, ikke sant? Hvorfor snakker vi aldri om noe av det som faktisk er mellom oss? Altså, pappa, jeg er jo egentlig litt redd deg. Ja. Hvem er det som har sagt det til faren sin, liksom? Men akkurat det du snakker om der, det er det mange som har med mora si også. Ja. Veldig sterkt også. Ikke sant? Og det er sånn der, akkurat det der, jeg synes det er et jævla viktig tema, det du tar opp der. Det er hvertfall ting som har gjort meg godt, at jeg turte å bevege meg inn i det terrenget der, for at plutselig så begynte det å, både om, når jeg dukket opp på TV også, det der med å møte liksom stjerner du har sett på TV, og så følte jeg så liten som jeg innimellom har gjort, og så plutselig så er du der. Ja. Hadde ikke vært for noe av det som vi snakket om nå, med at jeg har kommet litt ut av skyggen til min oppvekst da, så hadde jeg jo ikke, det hadde blitt for stort, eller det hadde blitt, altså jeg hadde stammet og vært usikker, men jeg catchet jo på en måte at de er bare mennesker, og det er jo ikke noe. Jeg vil fortsette å være meg, så får det være meg nok. Altså, jeg driter å leve opp til de kravene der. Ja, og det klarte jeg etter hvert ganske bra. Ja, ja. Sånn, jeg kjenner jo, det er noen jeg er litt mer fan av enn andre. Ja. Men jeg synes jo det er sinnssykt kult hvordan du har fått dette, eller i hvert fall sånn frem til nå. Frem til 2021. Men vi bør ikke gå så ille mye inn på det. Jeg synes det er mye koseligere å snakke litt om andre ting, for det er liksom det der som folk, jeg har lyst til å bli mer kjent med Svein. Før og kanskje mens charterfeber begynte, hva er det som var før, liksom, før charterfeber startet? Det jeg kanskje ikke har snakket så mye om er jo liksom at, for eksempel det med at jeg har spilt teater og sånn, ikke sant? Jeg spilte jo faktisk med Sossen Krog og hadde regissør og skuespiller fra Nasjonalteatret som jeg spilte på Black Box. Vi åpnet vel faktisk Black Box Teater i 1984 med Teaterunivers, og jeg fikk min første sånn kritikk i sånne hovedstatsaviser og sånn, det var jo stort egentlig, jeg husker, og jeg fikk jo mer enn bestått, jeg fikk god kritikk, det har jeg vel egentlig nesten aldri snakket om, og så er det at jeg har jo sunget litt i band. Hva hette bandet? Når var det? Det var, når var dette da?
det var ganske tidlig i perioden min på Dikmark, så var det et sånt, det var et kjellerband, men vi spilte litt ute, og, og jeg hadde en pianist spesielt, hvor jeg lagde litt, jeg har lagd noen låter jeg også. I hvert fall tekster var jeg jo best på da, så jeg husker jeg nynna noen ganger på vei til bussholdeplassen med en øl i hånda, og så nynna jeg, og så, oi, der var det noen melodi som var brukbar, ja, ikke sant? Ja, bare, for jeg kan jo ikke spille instrumenter, men da nynna jeg det for han, keyboardisten da, og så lagde han resten, liksom, og jeg hadde kanskje litt av refreng og litt sånn, og så ble det en låt ut av det, og så lagde jeg tekster til det da. Så han spilte jeg jo ute litt, hvis vi har spilt kanskje 10 konserter eller 20 konserter eller noe sånt nå, husker ikke jeg, 10-15, litt på sånne små brune pubber, og vi spilte en gang på Var det Lille Norge da, eller? Nei, hva heter det? Det var hovedsakelig Asker og Askerberg. Ja. Asker, vet du. Jeg tror ikke vi var ikke på Oslo, nei. Nei, jeg tenkte på den der i Kongsberg, vet du. Er det ikke en som heter Lille Norge? Jo, det er den brune. Der har du sikkert spilt med Steinar. Ja. Der var jeg stammest, altså, allerede i 76-77. Det var jo der vi satt etter kamper med Skrim og Kongsberg fotballen. Så satt vi jo der, og vi kom inn som 16-17. Vi så jo godt trenet ut, og var blitt 1,80 omtrent. Så da kom vi, det var ikke så strengt da. 13 kroner halvliteren. Ja, 13 kroner halv liter 12,5 tror jeg var det til ja, rundt 12,5 kroner var det første gangen jeg kjøpte øl ute på Norge. Og der har jeg fortsatt innom når jeg er i Kongsberg. Ja, du er det, ja. Jeg har sunget der mange ganger, jeg også. Ja, har du en karaoke der og sånn? Ja, jeg har sunget med band. Der har jeg jo sunget med det der hva heter det igjen? Det er en sånn duo fra Kongsberg som spiller overalt dem, og jeg har jo vært gjestevokalist for det mange vi har spilt der har jeg jo spilt masse og sunget da, og jeg står jo med alle tekster jeg forbereder meg jo aldri så selv om jeg har spilt 20 konserter så kan jeg ikke tekstene fortsatt. Nei. Så jeg må ha det der stativet og sånn, men det går like bra jeg bare innom og juksekikker litt innimellom det går fint, så nei, det har jeg glemt bort. Så det er jo liksom litt sånn hva jeg gjorde før. Alltid vært et eller annet jeg kunne underholde med. Ja, du har liksom vært i den der. Det lå for deg liksom. Jeg tror det, du kom inn, for, noe som jeg tror jeg husker. Når du kom inn på Charterfeber, så var det en sånn liten småtrenet Viggo Ryen. Han bor i Fredrikstad nå, tror jeg. Han gjør det, ja. Jeg tror Viggo bor fortsatt her. Ja, han var jo naboen min. Jeg skulle jo egentlig ha med unga mine, vet du. Men jeg var nyskilt, så jeg skjønte fort at det var for tidlig. Så jeg måtte spørre naboen, og det var Viggo, om han kunne ha med unga sine. Så da ble det jo jeg og Viggo som reiste med barna. Barna hans. Så han var med i, jeg tror det var 3 sesonger. Vi var jo sånne reiseledere i syden, vet du. Det tror jeg ikke kan snakke høyt om. Det var jo den verste sånn rølpesesongen egentlig, altså, når vi var 17 gærninger som stilte opp. Vi visste ikke hvem som skulle komme. Det var sånn audition eller Se og Høre hadde lagt ut noe om å melde seg på og sånn. Og så kommer vi på Gardermoen, jeg og Viggo, og skal være reisledere for 17 gærninger. Ja vel. Å, herregud. Ja, det var... Ja, var det året etter, eller var det... Det var vel 4. sesongen, tror jeg. Ja, riktig. 2008 eller rundt der. Så Viggo var med da, og så var det med... Ja, han var med 3 sesonger, tror jeg, Viggo, i hvert fall. Så han spilte jo gitar. Ja. Så vi har jo sittet og synget litt, og synger på TV og... Var det der noe intrig var der også, eller? Hvem er det? Den der bandet, joikebandet, vet du, fra Finnmark. Men vi er jo... Nei, jeg skjønner. Jeg reiser jo mer eller mindre alene, stort sett, og så hender jeg møter noen, men stort sett så møtes vi bare på premierefesten. Jeg satt og snakket med han her og noen, så han drev og chatter, og han, det hadde skjedd så mye, og boka, altså. Det skulle ha musikkvideoinnspilling på en sånn yacht eller noe sånt, da. Under charterpepperinnspilling? Og så skulle man ha mer penger, han hadde ikke råd til å betale. Det var masse greier som skjedde, det var mye artig. Det er jo en del høydere som ikke har kommet på tape. Hvor er det favorittplassen her, når du drar liksom, er det, for du har Kongen av Mallorca, men er det Gran Canaria? Nei, jeg vil si at det er Mallorca, faktisk. Som er best? Ja, eller som jeg har likt best. Jeg har vært der 4-5 ganger, men det er også med at mutteren var jo med i sesong 3, vet du. Så er jo mutteren med til Mallorca for første gang. Hun har aldri vært lenger enn i Sverige. Nei, riktig. Aldri. Nei. Stort sett bare pensjonisttur med buss fra Kongsberg til Strømstad. Ja, riktig. Og så skulle jeg plutselig på fly til Gran Canaria, eller til Mallorca da. Og det er jo
For det første var det fantastisk å få av meg, og for det andre så var hun helt genial på TV, for jeg lurte av Trill rundt, vet du. Jeg sa at kamera var av når det var på. Ja, ja. For jeg visste at mutteren er litt... Mutteren er jo original, og kan være ganske morsom, eller i hvert fall annerledes. Ja, ja, ja. Så da visste jeg at for å få fram det, så må jeg lure. Så nå er det bare... Så hun snakket jo helt sånn normalt, når hun trodde kamera var av. Ja, riktig. Ja, og da var det på. Så det ble jo genialt. Så ja, mye på grunn av... Men Mallorca synes jeg var... For det første var det fint, og vi hadde det så bra, og... Gjøkerede ble jo, ikke sant, som vi sitter på Gjøkerede. Ja. Der hadde vi jo noen legendariske øyeblikk. Ja. Så jeg sier Mallorca fortsatt, ja. Altså, ja. Jeg har aldri vært i Mallorca, eller Mallorca. Vi var jo på Magaluf. Ja. Så det er jo to, det ene er familiært. Vi var jo på partygreia med mutteren. Og ble kastet ut fra hotell, ikke sant? Det er jo den sesongen der, vet du. Det er jo... Og så fikk jeg og mutter en sånn pris, sånn hederspris fra Handelsstanden i Lillehammer. Oi! Så fikk vi... Ja, vi måtte reise til Lillehammer og få overrakt en sånn pris, jeg og mutteren. Og det var på grunn av... Det som var greia var at en såkalt voksen mann tok med seg sin mamma. Ja, det hadde vært så rørende da, på en måte. Og jeg synes jo selv det var rørende, for at for det første hadde jeg aldri trodd jeg skulle få av meg, og for det andre så var det så fantastisk, og jeg var 83 år, og var med på alt. Var med på fest til klokka 3 om natten. Altså, det var... Nei, hun hører meg oppe i himmelen. Det vil jeg nok tro, herregud. Så det var stort, mutter. Ja, det er utrolig koselig. Hvor mange sesonger er det ble av hele? Det ble det. Nå er det jo en som går nå. Ja, den begynner faktisk i dag. Ja, den er begynt. I dag begynner jeg. Ja, jeg kommer inn hit. De tøkker å ha med meg fra starten, så de har spart meg til nå. Tredje episode er det vel. Ja, nei, det er vel... Gjorde vi ikke det forrige gang også? Eller ventet litt noen ganger før du kom inn? Da var det vel... Jeg vet ikke hva det er. Med Olinni eller noe? Det er ikke bra nok. Hæ? Jeg har vel gått ut på dato da. Nei, det tror jeg ikke. Men så klart at hvis de har reklamert med at du kommer, så tror jeg nok at folk vil glane og begynne å følge med. Det kan jo hende at det er i dag. Jeg tror ikke at Chartersveien Febern er borte fra Norge. Det vil jeg ikke tro. Nei, vi får se. Det blir spennende å se i morgen. Eller dagen etter da. Så nei da, vi får noe håp at jeg tror det skjer noe. Det er ikke helt tamt. Nei, det er ikke det. Det er ikke helt tamt. Når du for eksempel drar til sånne turer da, er det en ukestur eller 14 dager? Eller? Det har vel vært lengst, det er vel 14 dager. Jeg tror det kommer an på budsjettet og hvordan det går med TV3, jeg vet ikke, men 10 dager noen ganger, med Lilian tror jeg det var 10 dager, Lilian Müller, jeg har vært samboer med Lilian Müller, bare det er jo jeg er jo Hugh Hefner som har vært det, vet du, det er ingen andre. Nei. Så jeg tror jeg leverte litt bedre enn han da. Det tror jeg ikke skal være noe problem. Nei. Hva var det du spurte om igjen? Vi var... Ja, jeg sitter og titter. Jo, hvor mange sesonger er det ble? Ja, det ble, jeg tror det er 13, det må være 13 vel. Herregud. 12 eller 13. Det har liksom vært, det er lenge altså. Siden 2005 var det første gang. Har det vært hvert år liksom? Nei, eller bortsett fra korona. Ja, nå har det vært 4 års pause. Ja. Det har jo hovedsakelig sikkert hatt med korona, og den forrige sesongen ble jo amputert på grunn av at folk måtte reise hjem midt under innspilling og sånt. Ja, så klart. Og så har det vel vært vanskelig å både selge inn meg da, det har vel sikkert vært umulig. Ja, er det? Ja, det har vel helt sikkert vært umulig å få noe ja på meg. Og så hadde vi en liten pause, tror jeg, fra 2013. Da var det også en 2-3 års pause. Da var det sikkert litt metningspunkt, og så plutselig ble det etterspørsel igjen. Og så har det har jo vært et ganske bra besøk. Altså, jeg tror seertallet har vært bra på Chartersfeber opp igjennom. Ja, herregud. Så det er moro hvis vi klarer å gjøre det igjen. Har du fått med det norske rednecks i syden, eller? Har jo smukt hit, da. Ja, det der... Altså, snobbe nedover er ikke litt det dreier seg om. Nei, jo. Ja, og det elsker jeg. Jeg har jo sånn der, eller, ja, det var faktisk jeg som var med å lage den der intromelodien der til Norske Rednecks i syden. Ja. Og den siste... Rednecks-folket er, de er som ringer på premieren når vi har premierefest. Ja. Det er jo så gøy. Sitter sammen med dem, jeg. Ja, herregud. Ja. Hva er det jeg skal si? Noe etter at jeg skal si? Ja.
Glemte jeg meg bort. Du ser for mye nede I blokken. Ja, gjør det. Slutt å kaste den. Nei, vi legger den vekk. Men jo, la meg tenke litt da. Rednecks. Ja, det var liksom... En av innspilling der, kanskje? Jo, fordi at jeg satt... Det flere ganger som jeg har satt... Du hadde lagd melodien. Ja, ja, det har jeg. Ja. Men det var noe I det jeg skulle liksom si, så det var rett og slett at det flere som liksom... Ja, sånn der artig konsept og sånn på TV som du kunne lagd da. Og så har jeg alltid kommet opp med liksom... Vet du hva, jeg har hatt en sånn våt drøm om Paradise Hotel Senior. Ja. Og da tenk å ha hatt med chartersveien på det. og det... Ja. Og hver gang jeg nevner det, så jeg folk, ja, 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 ja. ja, men det var, jeg tror det var det kjendis Paradise de hadde tenkt på en periode? Det vet jeg ikke om de har kommet, men hva det synes om noe sånt? Paradise Hotel Senior, tenkte jeg, hvor morsomt det hadde vært. Ja, men da føler jeg at det måtte ha vært ordentlig senior. Ja, ja, ja. Altså, ikke sant? Ja, ja. Altså, for jeg tror ikke det blir noe gøy med 40. Det må være 60 pluss. Ja, i hvert fall 60 pluss. Ja, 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 sånn skikkelig opplegg også. Ja, ja. Jo, altså... Jeg tror nesten det hadde antagelig blitt morsommere I hvert fall. Jeg tror det hadde vært morsommere. Ja. Også egentlig kleinere også. Hvis, ja. hvertfall hvis vi hadde prøvd å leve opp til, hva skal vi si, ungdommene. Ja, ja, ja. Tenk deg liksom en 70-åring som virkelig byr på G-streng. Full pakke. Ja, ja, ja. Jo, jo. Nei, men det ikke noe dum I det. Nei, det ikke jeg, det. Jeg hadde sikkert ikke... Altså, da vil jeg lyst til å si at... Det så mye kritikk, altså, det så mye sånn der dømming da, og båsetting og sånn I dette samfunnet nå. Ja. Og båsetting selvfølgelig av de som deltagere på Paradise, og uansett liksom de programmer som litt sånn, ja, som litt nakenhet og sånn. Og det greit, altså, det greit at det ikke alt som sikkert hverken smart eller ditten og tatt. Men poenget hvordan klarer man å dømme en person så inne I granskauen helhetlig, utifra at noen faktisk tør å, hva skal vi si, tør å gå litt ut av ja, mainstream, den fornuftsgreia som nå. Altså, de fleste jeg møter som har vært på sånne type ting, de fader meg så reflekterte og morsomme og oppegående. Det altså, det syne folk lager seg hjemme I stuene sine, ja, ja. Det stemmer så dårlig med virkeligheten. Ja, ja, det gøy. Fordi det krever guts, det krever mot, liksom. Mm. Det krever at du tør å gå utenfor normen. Ja. Det mange plusser som blir helt glemt. Mm. Det kun liksom å tenke å ha sex på TV, ja. Mm. Ja. Alle har hatt sex under dyna, altså det jo faktisk under dyna faktisk, I tillegg. Ja, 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 ja. Vi vet jo ikke engang om de gjør det helt. Nei. det kan jo hende noen så smart at de bare later som. Ja, ja, ja. Ja. Altså det kan være humor I det, bare for å si det sånn. Det er så mye sånn, ja. Og hva gjorde vi når vi var, jeg 63 år da? Mm. Ja, jeg skammet meg når jeg hørte på Pink Floyd, Fordi at fatteren likte ikke, de mente det var psykedelisk, og det var ditten og datten, og det var rus, og alt mulig rart. Det var liksom grusomt I den tiden. Det alltid noen som sprenger noen grenser. Ja, ja, Skal vi være like hårsåre og dumme, og glemme vår egen oppvekst, hvordan vi elsket egentlig å provosere, ikke sant? Vi gjorde jo alt for å på en måte være litt rebeller overfor foreldrene våre. Så klart det. Drakk oss til mot, og gjorde masse som vi skjulte under tepper, og alle mulige rare ting, men liksom, plutselig så vi snusfornuftige, og så det helt grusomt, og så ser vi, og så kommer all den forakten. Ja. Mens det faktisk masse positive elementer I å tørre. Ja, ja, ja. Så kan man godt si, ja, du kunne tørre på en annen måte, man kunne alltid kunne vi gjort ting bedre. Ja. Men hvis vi ikke gjør noe, og sprenger noen grenser, så blir det ikke noe greier på det da, eller? Hva som skjer med alderen da, når liksom folk slutter, og de glemmer å leke, og synes det morsomt å leve, liksom? Ja. Hva som skjer da? Da mener jo jeg at bitterhet og på en måte sitt eget misslykkende. Det jo litt sånn, der, sånn jeg ser veldig opp til deg med, akkurat den der leken du går gjennom, og du koser deg, du har det moro, og det alltid unna med deg. Takk. Og det er sånne ting jeg kunne ønske jeg var mye bedre på selv. Ja. Men du klarer jo da å gjøre det motsatte av forakt, for at det som skjer, hvis du spurte det spørsmålet, det jo at de blir provosert på en eller annen form for misunnelse, og I stedet for, som du gjør da, som sier at jeg skulle ønske at jeg hadde, jeg har ting jeg skulle ønske jeg hadde, som jeg ser hos andre. Jeg skulle ønske jeg var mer praktisk anlagt. Jeg skulle ønske mange ting. Jeg skulle ønske jeg kunne fikse bilen min når det var noen småting. Nei, da må jeg inn på verste og bruke masse tusenlapper på ingenting. Ja,
altså bli engasjert og nysgjerrig og entusiastisk på andres vegne, det har vi visst glemt. Ja, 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 absolutt. Og det jo en forferdelig ting, for det skaper jo bare sånn der, det skaper jo så enormt mye sånn splittelse. Mm. Hvem heier på hvem, og så er det så er det ikke sånn morsomt som kanskje på en fotballkamp da, hvor man egentlig kan lete på å ta en øl. Ja, ja, ja. Nei, det blodig alvor. Mm. Så det du sier da, med å klare å kjenne at det savner jeg med meg selv, og få enda ja, ja. Mer lekenhet, mm. for det jo det vi mister når vi blir eldre. Altså, ja, vi tror liksom at vi skal inn i en sånn form. Vi lærer liksom at å være voksen å være mer anstendig, eller mer, hva skal vi si... eller mindre beholde barn i oss da. Ja, ja, ja. Altså, alle vet jo at hvis du ikke beholder barn i deg, mm. da blir jo livet bare et edestor sånn gjentagelsestvang av ingenting, av kjedsommelighet, ja, ja, ja. Av å gjøre de samme tingene døgnet rundt som ikke gir mening i hele tatt. Ja, nei, ja. Det litt sånn der, jeg har jo også på Snapchat for eksempel, altså, jeg vet ikke om du kjente Jørn Lande. Jo, ja, flink til å synge. Ja, jeg har gjort noen album og sånn med han, ja. Og ser han er ute med kona si, og han har ikke sluttet å leke han heller. Nei. Og det er sånne ting, liksom, det vil jeg. Ja. Det vil, sånn vil jeg bli. Det er sånn, jeg vil ha det. Jeg vil ha det fint og kose meg på den måten der, den lekenheten og det der. Men på en måte så, ja, med noen visse partnere jeg har hatt, eller, så har det vært tabu. Ja. Og liksom å ha det moro på den måten der altså du må ikke være drita full for å gjøre alt det der heller. Nei, og det er jo, det er jo det fine med å slutte å trappe i hvert fall sånn som du har sluttet helt. Ja, ja, ja. Og jeg er i hvert fall på mitt aller beste sted. Mm. Og det er jo å kjenne at når du trapper ned alkoholen så kommer heldigvis den ja, jævlig merkelig det igjen der altså. Ja, ja. Du tør plutselig å være litt rar, ja. Gjøre litt disse litt uventet tingene selv edru ja. Og det er jo en enda bedre følelse selvfølgelig enn å våkne opp dagen etter faen jeg var så full ja. Altså da er jo ja, nei, så det ja, jeg vet ikke hvor men jeg tror alltid jeg har skjønt at det å bli vanlig voksen det går ikke. Nei. Det kan jeg aldri tenke meg, det går ikke. Altså, det tror jeg har tenkt i hele mitt liv, egentlig. Jeg har jo egentlig studert litt sånn psykologi i de 3-4 årene som jeg har holdt på, da. Mm. Det med å lære å kjenne mennesker er jo helt sinnssykt fint, synes jeg. Ja. Du lærer så mye av det. Ja, ja. Men en sånn artig ting som jeg synes var jævla kult med det, eller som jeg liksom, det kan jeg egentlig spørre deg om, for der er sikkert du mye flinkere enn meg. Men... sånn, si for jeg har vært veldig negativ i mitt liv, ja. Liksom, og du kan tenke deg, når jeg var på det verste, si at når jeg var mest glad, da, ja. Kanskje jeg nokka opp i 42%, liksom, i lykke, liksom. Ja. Og noen ganger når jeg har sett på deg, liksom, når jeg har sett lykke, så har jeg sett 100%. Ja. Jeg vet ikke, men også, ja. Og du kan tenke, sanne type mennesker, da, holdt jeg på å si, mm. Man sier at før så hadde jeg kanskje, ok, når jeg var på topp, så nokka jeg kanskje 65% da, ja. På mitt lykkeligste. Ja. Skjedde meg noe gærlig, så gikk jeg ned på 30 igjen, liksom, og så fløt ned på deg. Ja. Men har du liksom for eksempel en da, nå tipper jeg, ja. Så si for eksempel deg da, ja. Hvis du var på 100% da, og du var, det var det jævla moro, ja. Sånn har... Og hvis du for eksempel kan bli litt mer ulykkelig da, kan du havne på 60% da liksom? Eller ja. 70? Eller kan du dette helt på null liksom? Eller? Ja, jeg tror nok du må gjøre skalaen litt større enn 60 ja. Eller 70. Men jeg vil jo si at det fine er jo at laveste nivået nå er mye høyere enn det var før. Ja. Ikke sant? Ja. Sånn at når jeg var yngre så vil jeg si at ja, på grunn av energien min, og så har jeg tror jeg har et sånn naturlig engasjement da. Mm. Hvis det er noe jeg blir nysgjerrig på, så, ja, ja, ja. Så er jeg ekstremt engasjert da. Mm. Og det er jo en form for lykke i mitt liv da, at jeg på en måte glemmer alt annet da. Altså når det er noe jeg virkelig brenner for plutselig, så er det liksom 100%, og gi alt også da, ikke sant? Mm. Det er jo nesten, ikke sant? Det er ingen som får meg på en scene uten at jeg gir absolutt alt. Nei. Uansett om det er 3 stykker som ser på, så er det full pupp. Ja. Og det tror jeg har vært i hele livet, men jeg har nok hatt daler som har vært helt nede på, det tipper jeg vi kan si at vi kunne møttes sammen. Ja.
For jeg har jo hatt fosterstillings piggtrådangst til opp under øra. Men kanskje vært litt flinkere enn andre, eller til å ikke bli der da. Det har vel litt med den psykologien du har vært igjennom liksom. Ja, ja, at det liksom, jeg tror jeg har en sånn selvoppholdelsesdrift som ganske bra. Mm. At jeg liksom, jeg har kanskje innmellom tenkt at grunnmuren min heldigvis ganske solid. Ja. Sånn at jeg går ikke gjennom, jeg går ikke ned i under grunnmuren. Nei. Men at jeg har vært og pirka i grunnmuren, ja. Det har jeg gjort altså. Ja. Og så men så synes jeg liksom, jeg husker når Nils Arne Eggen pratet veldig mye om at det viktigste i et lag, det var å få opp lavest nivå, eller ja, bunnivået, ja. Bunnivået måtte høynes, ikke sant? Og liksom bunnivået mitt nå er mye høyere, så nå kan det gå til at det er nesten på, med enkelte få unntak, så er det kanskje i hvert fall på 50-60 som er bunnivået da. Det er jo helt rått. Ja, jeg tror det nå. Fantastisk. Fordi at jeg liksom, jeg klarer å skille mellom, jeg tror det er en utrolig viktig ting nå i den tiden vi lever i nå, det er at man finner verdiene i seg selv, og ikke gjennom speiling fra andre. Nei. Altså, når jeg begynte å skjønne veldig sterkt at jeg må finne min egen indre lykke, og ikke la den være påvirket for mye av ytre omgivelser. Det føler jeg forandret så utrolig mye, for at da er det liksom at jeg vet at jeg kan hente det i meg selv. Ja. Jeg kan hente kraften i meg selv. Ja, så klart det. Jeg kan lukke øya, jeg kan være i stillhet, jeg kan finne bare, ikke sant, når du begynner å gå inn i tanken, når tankene tar deg da, og drar deg litt ned, hvorfor ikke gjøre det motsatte, ikke sant? Før så kunne jeg velge da å lese tegneserier for å flykte fra det. Ja. Nå kan jeg slå av lyset, og så sitter jeg bare i stillhet, og så bare, akkurat som bare det at du gjør en ting, kanskje litt sånn, kalt det for lengste motstandsvei, for det virker skummelt når du ikke har det bra. Ja. Men det er ekstremt virkningsfullt, for da stoler du på deg selv. Det er jo der folk jeg har kan... Jeg har kraften i meg selv. Det er der folk kan tyte tabletter, da. Ikke sant? Og det vil jo bare skyve de problemene litt lengre bak. Ferdig utvikling med alle disse tablettene. Ja, og de kommer jo, jeg skriver mye om tabletter også, ja. Så folk som knasker som sukkertøy. Ja. Og jeg er dritt lei å høre om alt det. Alt skal fikses sånn. Ja. Og det kan du godt si også, at det er klart at det å plutselig slukke lyset, høre på liksom mennesker som jeg føler er kloke da. Når du sa at du likte leken min, så kan jeg si at jeg følger en del mennesker jeg som jeg kjenner, oi, det var noe viktig å fortelle. Ja. Og da, innimellom så får du sånne teknikker. En teknikk var, som jeg plutselig tok til meg, det var også det med lyset, som jeg har nevnt, slå av lyset, bare sitte i total stillhet. Men så var det bare en som sa, finn ett punkt på veggen. Og så, ikke sant, det er en form for, hva skal jeg si, meditasjon da. Og så ser du på det punktet i 3 minutter. Vet du hva som skjer? Ja, det er masse. Du tømmer hjernen for de tankene som drar deg ned, for tankene er ikke dine. Nei. Tankene er tillærte mønstre. Ja. Det er mye sånn jeg sier til folk som er for eksempel, som sliter litt med seg selv og sånn, og så prøver på en meditasjon, og så, du vet jo ikke engang hva meditasjon er, og så bare sett deg ned, hold kjeft i 5 minutter, sett på den klokka, 5 minutter, lukk øya, og bare, hva er det som skjer med tankene, og så se hva som skjer, og så når du bare har gjort det, prøv, bare 5 minutter om dagen, til du fikser det da. Hold kjeft i 5 minutter, liksom. Lukk en øya. Ja. Og når du først, når den ringer, så du har funnet på mye også, oppe i huet. Ikke sant? Så du kan jo planlegge hele arbeidsdagen din, eller du kan planlegge hele dagen, bare på de 5 minuttene, hva du skal gjøre, og når huet ditt vet hva han skal gjøre, så får du mer ro også da. Det er så mange fordeler. Ja. Også pusten også da, ikke sant? Ja. Pusten også, når du ikke har alle stimuliene gående samtidig, med telefon, lyd på radioen, eller på PC-en, eller hva for søren, alle mulige stimuli, meldinger her og der, og TV-en kanskje på i tillegg, altså du går bare der, og akkurat som du på en måte flykter fra deg selv hele tiden da. Ja. I stedet for liksom, er det så farlig egentlig å, og la meg få lov til å være i fokus for en gang skyld. Ja, det er også... Det er også... Nei, jeg er farlig. Nei. Altså, hvorfor tør jeg ikke å sitte med meg selv? Nei, altså, og... folk gjør jo ikke det. Altså, de tåler jo ikke... Hvis du setter deg på en restaurant og ser noe, hele familien, alle sitter med hver sin mobil. Ja.
snakker ikke med hverandre. Ja, og hvis du sitter alene på en restaurant, eller hvorfor søren det er for noe, og du sitter bare kanskje og dveler over ting, eller har det egentlig... Å Gud, du ser så ensom ut! Ja, stakkars. Ja, men, hva er det du prater om? Du prater om seg selv! Ja, ja, ja. Tenk om du har det verdens nydelige, så endelig alene. Kan sitte bare her og spane. Jeg elsker å spane på mennesker, for eksempel. Ja, ja. Det har jeg gjort i hele mitt liv. Og det er vel kanskje derfor du også kan bli litt skuespiller, for at du har vært så nysgjerrig. Hva tenker jeg? Har levd meg inn i hodet på folk. Ikke sant? Hva foregår der nå? Og levd meg inn i forhold, og liksom, hvis du ser et forhold som enten er dysfunksjonell, eller hva, så lever jeg, herregud, at han orker det, eller hun orker det, eller hva. Altså, alt mulig rart, da. Så, ja, nei, det er jo så mange ting som vi på en måte går glipp av gjennom at vi er sånn, vi pumper på med bare sånne distraksjoner hele tiden. Ja. Så, det var en sånn annen ting også, som jeg tenkte på med positivitet. Da. En som jeg aner, en som jeg har sett på, som jeg alltid har likt fra jeg var en liten guttunge, det er liksom Alex Rosén. Han har alltid vært veldig positiv. Det er det jeg nå. Og så husker jeg at det var et eller annet, jeg husker ikke hva det var, men jeg husker at dere to var sammen på et eller annet. Vi var på Farmen litt eller annet. Var det det? Ja, det var det, jeg stemmer. Ja, ja, ja. Å, fy faen. Jeg vet at det var midt i blinken for meg. Og vet du hva som skjedde der? Unnskyld at jeg sier det, men hvordan i all verden kunne man stemme ut han? Er vi ikke på Farmen kjendis for å lage bra TV da? Ja. Altså, han ble jo stemt ut, for han var så... Ja, var to av... Ja, var to... Han kom jo inn som sånn utfordrer. Ja, stemmer. Når jeg var på Farmen kjendis. Ja, ja, og jeg ble jo dritglad for å få Alex inn. Ja, ja. Ikke, ja. Og jeg tenkte jo, han må jo bli her, for da blir det jo ordentlig Texas. Ja. Da blir det gøy her da. Ja. Ja. Men nei da, for han var jo en kjempekonkurrent selvfølgelig. Ja, ja, ja. Men... Altså, herregud. Ja, det var utrolig morsomt. Så man har stemt ut med en gang. For det var ikke mange dagene. Det... Nei, to dager sikkert. Eller. Ja, og det var jo... Medtur. Ja, det synes jeg var utrolig morsomt, den to dagene der på. Det hadde blitt dynamit med oss to i fire episoder. Det hadde blitt dynamit, det skal jeg love. Har dere vært noe mer... Alex og jeg kommer alltid godt over det. Nei, men jeg tenker, har det vært noe mer TV-greier med dere to? Det der spørsmålsgreiene. Vi satt i hver vår bås, jeg husker ikke hva det heter jeg, på TV 2. Sånn der quiz-aktig, eller sånn der masse rare utsagn, og så skal du sitte og diskutere deg frem til... Ja, riktig. Jeg husker ikke fem... Jeg har jo ikke bodd i Norge på 7 år, vet du, så jeg får ikke med. Vi har vært der, og ja. Vi har vært noen ganger, men ikke så mye på TV, men jeg har jo hatt mer sånn, jeg har møtt han litt privat, han hadde jo en kompis som bodde i Heggedal, jeg bodde jo i Heggedal i mange år, ja, ja. Asker, sånn litt av bygd tidligere, men nå er det jo blitt en del av Asker, så jeg har møtt han der, og alltid når jeg møter Alex, så er det jeg skal love deg, det er gøy. Det var fint det programmet hadde med han Aune også, veldig positivt og fint program. Ja, da var jeg misunnelig. Hvorfor var ikke jeg med deg? Ja, ja, for det passet jævlig bra, egentlig. Jeg tror det, altså. Men det får vi ta en annen gang. Ja, herregud. Jeg er ikke pensjonist enda. Nei, det er du ikke, men... Jeg vet ikke hva pensjonist er engang. Jeg vet ikke om det er noe som kommer til å skje, det er liksom bare... Pensjonist? Ja. Det går jo an å finne på noe hele livet. Jeg ser faren min nå, han har blitt pensjonist nå, han har aldri hatt mer å gjøre enn det han har nå. Nei, sånn skal det være med meg også. Driver en campingplass og hele pakka der. Altså, nei, jeg driver med nye ting jeg også som skal bli bra. Ja, men så moro, vet du hva det underlaget. Men hvis det er en ting, så er det bare å skape noe nytt, da. Ja, men det er ikke noe annet. Nei, det er ikke noe vits å gjøre noe annet. Det er ingen som kommer til å gjøre noe for deg hvis du ikke gjør det selv, så det er... Det er også viktig. Det er veldig viktig. Ja, nei, men det der med å bunnivå som du snakker om, altså det har med det vi snakket om med å begynne å tørre å stole på seg selv. Mm. For i takt med det så øker også, hva skal man si, ens egen verdi da, eller sitt eget selvbilde. Mm. Og det, også, jeg synes det er rart at vi lever i en verden hvor vi ikke skjønner på en måte at viktigheten av å ha gjort en ordentlig indre, hva skal vi si, rens da, for å kunne være en bra person for andre. Ja. Vi lærer på en måte at vi skal bare være bra for andre, men vi lærer ikke hvordan vi skal være bra for oss selv. Mm. Så jeg liksom, og det har jeg kjent på alt fra terapi. Jeg har gått i andre terapier enn den som jeg synes var vellykka. Mm. Jeg har gått i terapi hvor jeg følte liksom at terapeuten satt jo egentlig bare og projiserte sine egne problemer og sånn. Ja. Ikke sant? Egentlig fullstendig uvitende. Det er også altså, sånn jeg sier til mye folk også. Liksom, nei, terapeuten var en idiot. Også. Ja, men da finner du en ny igjen. Ja. Og så, det er ikke alle som passer. I stedet for å begynne å kvarulere, ja, men han er jo psykolog nå. Det tar bare litt tid. Altså, ja, helt enig. Ja, er kjemien dårlig, og du skjønner, han kan ikke hjelpe meg. Det skjønner intuisjonen, skjønner Det merker du med en gang, så hvis det er noe sånn som skjer, så liksom bytt, eller få deg en ny igjen.
Yep. Det ikke alltid det så jævla enkelt. Akkurat det vi har. Akkurat det vi har. Det sånn der som jeg har satt veldig fokus på. Jeg trener litt hver dag, ikke veldig mye, men sikkert en... Nå det mye thai-boksing og sånn nede i Thailand der, men... Ja, det jo bra. Men i hvert fall si jeg tar en halvtime minimum da, om dagen. Og men det jo bra. Det litt sånn... Jeg har blitt drittlei piller, eller jeg har aldri gått på piller, men jeg kjenner jo folk som har gått på det, og det ødelegger jo hele livet sitt med Valium. Dritten der. Og det eneste jeg mener som mye av retningen, det heller å dra på det treningssenteret. Ja. Og det mange som også snakker om sånn der, jeg drar til psykolog. Jeg tror nesten det viktigere å trene kroppen og bli sterk. Du er inne på det der. Ja, og så liksom klarer du å trene kroppen, så det et eller annet som skjer på med mentale plan allikevel. Men folk liksom, nei, legen har sagt til meg at jeg ikke skal trene, da bytter du lege. Ja, da bytter du ut lege. Nå vi jo inne på et tema som jeg egentlig har satt meg jævla mye inn i, men jeg kan prøve å si det på en litt fornuftig måte. Da. Det jo at for det første det med medisinering og alle medikamenter som du kan risikere å komme inn i, enten gjennom psykiske problemer, rusavhengighet eller ting, det regime som blir kjørt noen ganger, og som jeg har nok av eksempler nå i den siste tida på, er at den medisineringen er rett og slett farlig. For det første er det så mye avhengighetsskapende medisiner på markedet, som blir brukt, dessverre, til tross for Netflix-filmer om oksykotin og masse ting, så er det fortsatt i markedet. Helt utrolig, for det er jo rett og slett nesten verre enn det du får kjøpt på gata. Det er i hvert fall helt oppimot det samme. Og da, klart, da kommer du inn i en ny ond sirkel, hvor du tror at du får hjelp, men faktisk kan risikere å havne i et nytt avhengighetsforhold da, og med ganske så skumle utganger. Så det som er liksom rådet mitt, eller, det er jo for det første å få greie på hva er det når du snakker om syke og trening, helt enig. Muskler er faktisk undervurdert. Det å trene muskler og få litt større muskler, det en ting, men så er det også dette med tungmetaller og parasitter. Det hører du veldig sjelden om hos lege, men det vi får alt for mye av nå, det disse stoffene som i både mat og alle mulige ting vi omgås. Alt fra forurensning gjennom forskjellige ting, men også i mat, i drikkevannet, i jorda, i det meste. Så det å sjekke og prøve å finne ut litt av hvordan tungmetallnivået ditt er, det utrolig viktig, for det og parasitter gjør også noe med psyken. Det i hvert fall noe jeg har gjort selv, og jeg har vel egentlig, som du sikkert ser, så har jeg forandret ganske mye på det meste. Kan sånn, du se jævlig bra trent ut nå? Altså jeg ser i hvert fall, om jeg ser jævlig bra ut, vet jeg ikke, men jeg ser i hvert fall sunnere ut, og det en grunn til det, og det fordi at jeg har tatt de tingene litt på alvor. Hva det liksom for å, det noe jeg tror mange trenger. Jeg tror veldig mange sliter med positivitet. Og så er det å finne ut hva grunnen. Ja. Ikke sant? Og det sitter jo i, alle disse reaksjonene, sitter mye i avhengighet, tror jeg da. Avhengighet til... Tror det, det vet jeg. Gaming, alt, alt dette som avhengighetsskapende ting. Og så prøv å bare dra fra en liten unge mobiltelefon, liksom. Og så det som å ta fra en heroin, liksom. Og så det jo... Det så sterk avhengighet at det helt... Og det merker jeg jo selv, jeg skal ikke prøve å være... Jeg har dessverre også avhengighet på telefonen. Det har jeg jo. Altså. Nå har jeg begynt liksom å skru av hver gang... Nei, nå skal jeg ha 1 til 2 timer. Skru den av, driter i om det, selv om det midt eller viktig. Sett den på 8, på sånn... Da kan ingen ringe eller noe sånt på kvelden. Ja, men... Men jeg ser jo alle som ringer, men jeg får ikke noen varslinger etter klokka 8 på kvelden. Nei. Og det fader meg bra hjelp også. Ja, og avhengig, du vet hvordan det blir, ikke sant? Du har vært avhengig av alt. Og så går den på igjen 7 på morgenen. Så du står opp 7 hver morgen? Ja, 6-7 hver morgen. Wow. Ja. Ut og gå tur, vært og gå tur og trene i dag. Ja. Så hver dag. Men hvordan, skal ikke jeg begynne å intervjue deg? Jo da. Ja, du bor både i Fredrikstad og i... Nei, jeg bor i Thailand, men faren min eller familien der da, bor på Lervik, det like ved Engelsviken. Ja. Så kjenner du det, og der det campingplass og hele pakka, så jeg har litt minihus der. Ja. Og en liten fin bil som jeg får av til når jeg bor her. Så du drar hjem når du har litt hjemlengsel og... Eller, føler at du må. Nei, brått så har jeg noen studiejobb, og brått så har jeg litt eventer og sånn da, som jeg
gjøre. Så det spennende. Så ellers så bor jeg i Thailand og jeg har hørt gitarspillingen din nå. Du har det, ja. Det var fader meg imponerende. Takk for det. Yes, sir. Åh, oh, jeg holdt på å si den gjorde jeg bare overgrå på, men jeg... jeg gjør jo alltid bare overgrå på, det er ikke noe nytt. Neida, men hvor langt har vi kommet da? Vi har jo ikke kommet, altså... Jo, hvis du skal si, liksom du begynte å snakke om charterfeber, det som var litt spesielt med hvordan det du kom deg inn? Kan jeg spørre om det? Ja, det har jeg jo fortalt mange ganger, men det er jo dønn ærlig bare en såkalt tilfeldighet det også. Altså, jeg skilte meg jo i skilsmisse i 2004. Har du kaffe til, eller? En til. Da tar jeg en, sjokoladebit også. Nei, ikke rør med det. Jeg har saltstenger og... Ja, ja, jeg tar en liten sjokoladebit til kaffe. Ja, gjør det. Skal vi se. Det var tilfeldighet, ja. Ja, altså... skilsmissen var i 2004 ja. Og da og det er jo klart at det er etter mange, mange år, 17 år vel forhold og så da det er ikke mange som klarer så lenge nei, 17 år er jo overraskende langt over forventning men, ja. Men uansett da, du blir jo litt satt ut av skilsmissen med barn det er jo ikke, det vet alle som har blitt skilt det er uansett om det er en såkalt god eller dårlig skilsmisse så er det en omveltning som er jævlig da ja. Ganske spesielt og da da var jeg jo i en sånn tid hvor ja, terapien var over jeg hadde begynt å få litt mer, altså i hvert fall ut av det verste drikkemønstret aller verste, men det var fortsatt ikke bra på langt nær Nei. Men sitter egentlig bare og lurer på hva jeg skal gjøre videre i livet liksom og skal jeg satse på ditten eller skal jeg satse på datten eller, skal jeg, eller er det noe håp altså det var like mye det, er det noe håp i hele tatt ja, ja. Var ganske sånn forvirret og da plutselig Asker en dag så en lørdag så sitter jeg bare med en kaffe og unga leker i Fontena i Asker sentrum i trekanten så er det en sånn fontene, litt sånn barnevennlig greie. Og så var yngste datteren min, Ylva, var jo bare 2,5 år. Og så plutselig ser jeg ikke henne. Så da, og helt nyskilt. Og så ute med dem. En av de første gangene jeg var egentlig ordentlig ute med dem, liksom. Dette var i slutten av 2004, tror jeg. Så bare får jeg helt panikk, fullstendig. Alt bare kortslutter opp i huet, løper rundt og skriker og hyler, Ylva, Ylva, Ylva. Og er egentlig sikker på at nå har jeg mistet datteren min, og det raser jo. Da kan du snakke om destruktive tanker, liksom. Da kommer liksom, hva gærent, hvorfor meg og alt mulig sånn. Tenkte dere pedofili, tenker på alt mulig. Og så løper jeg og skriker og hyler, og så merker jeg bare at noen løper etter meg. Jeg bare merker at det noen som løper i takt med meg, og så snur jeg meg, så er det NRK som løper og filmer meg mens jeg livredd. Det er jo egentlig helt sånn provoserende greie hva er det du filmer, altså jeg har mistet datteren min, men så heldigvis da så løper jeg rett på hjørnet av midt i trekantensenteret, så er det Narvesen kiosk, så står jeg bare isdisken der, pappa is og jeg blir helt sånn gud av meg der, bare tar jeg opp, og så skal jeg egentlig snu meg og si fy faen, det var ikke, altså, hva slags folk er dere liksom, men så sier de før jeg får sagt noe, jeg bare har sagt åh, Ylva, alt i orden. Og så sier de, vi skjønte at du hadde mistet, altså de bare snakker til meg da, og vi har leitet etter, vi skjønte at du hadde mistet en liten unge, så vi har leitet etter en liten unge, da hadde liksom lydmannen og et par andre hadde løpt og leitet etter og sett etter ungen da, ja. Sett etter datteren min da. Så da roet jeg meg ganske ned, og så ble jeg intervjuet der og da, om sånn fem på gaten spørsmålsgreie, så sa jeg mye helt meningsløst rart. Jeg gidder ikke å gå inn, det var om Bibelen, men så jeg sa mye helt surrealistisk, og de lo og datt sammen i latter og sånn også. Og da sa Morten Skovdal, ikke sant? Det var jo Morten Skovdal som... Ja, du kjenner jo sikkert han. Han har jo vært med i Rednex, og det der. Nå er det svarte forhold, jeg bare levde det til produksjonsselskapet. Men han hadde jo Limelight, han var jo sjef der, eide jo det. Og så hadde han bare tatt en freelance-jobb for NRK, ja. Og så hadde han utrolig der tilfeldighetene blir litt for spesielle. Han hadde akkurat pitchet inn Alenepappaer i syden til TV3 når han filmet meg. Ja. Så han hadde det var jo derfor han løp etter å filme. For han sendte det videoklippet til TV3. Og så sa han, jeg tror jeg har finnet han som skal til syden. Så, ja. Så det var, nei, det er jo helt rart. Og så gikk det bare noen måneder så ringte...
så ringte TV3 og spurte om jeg ville reise på sydentur med barn. Ja. Det var egentlig barna mine da, men... Vet du hva, jeg tror det var en sånn... Det her er veldig, tror jeg, veldig tidlig i karrieren din, eller noe sånt. Ja. Jeg husker ikke, men hvertfall veldig tidlig i karrieren min. Ja, ikke sant? Ja. Da tror jeg vi skulle spille på en eller annen sånn travbane eller noe sånt. Og da var du i en sånn... Nei, hva var det? Du jobbet en sånn stand eller noe sånt. Kan det stemme? Det her er mange år siden. Ja. Stan, altså... En stan for et produkt, jeg husker ikke hva det var. Det var noen som var innleidet der til et eller annet... vi skulle spille der... Jeg klarer ikke å huske alt. Nei, det er ikke godt å huske det. Men trav er jo... Det stemmer nok det, for jeg er jo travinteressert, og jeg har jo hatt travhester, eller ja, har travhester, og... Så det er jo en av hobbyene mine, så antagelig så er det, har jeg hatt mange oppdrag. På damenes aften har jeg vært litt sånn konferansier og alt mulig mann, og ja, på damenes aften på Bjerke. Ja. Og så har jeg vært med på det der kjendisløpet med kjøre hest og sånn, i sånn der tandemkjøring. Åja. Med Line Meister slo. Ja. Line Meister slo meg faktisk. Ja. Hun vant jo faen meg det løpet, hun. Ja. Ja, Line er jo helt spinnvild. Så, nei, jeg husker ikke helt Stan, men det har sikkert vært... Ja, det er sikkert mange av den greiene, men du nevnte jo at du hadde skrevet eller snakket noe om Bibelen eller noe sånt ja, det på det greiene der. Ja. Jeg trenger jo ikke å vite spørsmålet der, men hvordan er du i forhold til Bibelen? Det var jo bra. Ja, kan du mye om det? Nei, men jeg har jo... Nei, jeg blir ikke, det er helt topp å snakke om. Jeg har jo alltid vært Jesus-fan. Skal jeg være helt ærlig? Ja. Dønn ærlig. Ja. Jesus, når jeg liksom skjønte på skolen allerede, han må jo ha vært en kul fyr. Ja. Og så har jeg alltid på en måte forsvart Jesus mot de kristne. Eller i hvert fall mot de religiøse. Mm. Jeg har skjønt litt forskjell på kristen og religiøs. Mm. For Jesus var jo egentlig mot religionen og religiøse personer under sin tid. For det var jo fariserende på en måte, og de mente jo han var bare maktsyke, og de forvrengte jo egentlig hans visdom, eller hans guddommelighet da. Så Jesus har jo på en måte tenkt som en rebell, en som gikk imot det bestående, ikke sant? Gikk imot establishmentet, og det var han jo. Altså han ble jo korsfestet, fordi at han var for frittalende egentlig, og for frittgjørende, handlende. Han gjorde ting som ikke var så lett å forstå. Det er ikke alle som går på vannet fortsatt. Altså, det er noen som har prøvd. Men nå er jeg ikke sikker han gikk på vannet, det vet jeg jo ikke mer. Men uansett så har han antagelig gjort en god del fantastiske, litt magiske ting da. Mm. Så Jesus har jeg alltid vært fan av, og jeg begynte faktisk å lese Bibelen for cirka et år siden. Ok. Ja, så jeg har lest en god del i Bibelen, og det har også sammenheng litt med, for å forstå litt historien og dette her med hva er det som gjør på en måte at altså makt kontra vanlige mennesker da, på en måte, ikke sant? Mm. Og i Bibelen også så er det jo mye om det gode og det onde, ikke sant? Hva er det vi egentlig står i som mennesker? Hva er den på en måte iboende konflikten som alltid er? Vi selv også er både gode og mindre gode. Mm. Vi sliter med ofte en stemmestyggen på ryggen til han der kule rapperen. Ja. Ikke sant? Vi har en overdommer som, og fristelser, ikke sant? Egos fristelser, damer, sex, alkohol, ikke sant? Kontra det mer edle delen av deg. Ja. Og det samme da gjenspeiler seg på en måte i på en måte systemer og maktstrukturer da. Mm. Så det å lese Bibelen ble på en måte litt mer sånn, wow, jeg skal prøve å skjønne litt mer av mye dette. Mye kult som står inne der. Ja, det er det vel. Det er jo ikke så lett å følge de 10 bud 100%, men... Nei, er du gæren? Men, jeg tenker at hvis alle hadde gjort det, så hadde det kanskje vært en bedre verden. Det er ikke så veldig mye der som... Altså, det er klart, det er den dømmingen, det der med at du kommer til helvete og sånn. Mm. Det er jo en tolkningsgreie, spør du meg liksom. Altså... Jeg mener jo at hvis du lever og lar fristelser hele tiden, hele livet, bare få lov til å vinne i din egen personlighet, ja, så klart det. Så vet jeg ikke helt hva du fortjener. Nei. Men det er klart, helvete, sånn som vi har forstått det, altså du skal gå til grunnene, eller aldri, altså hvis noen får evig liv, eller noen får nirvana, og himmelrike, og noen får bare nede brennete, ikke sant? Mm. Jeg ser det ikke sånn. Jeg ser med at helvete, ikke sant, når du sier bunnivået mitt har vært lavt, du har følt at du levde i helvete når du var på det verste.
Ja. Og det samme føler jeg at jeg har gjort. Ja, ja, ja. Så helvete er vel mer at du får ikke noe bra som menneske hvis du bare sviker din egen, hva skal vi si, godhet. Nei. Og spørsmålet blir da, fortjener du det egentlig? Hvis du har erfaring på erfaring som forteller at hvis jeg gjør det, så får jeg det både vondt, og jeg blir dårligere overfor andre. Ja. Er det ikke litt ordentlig å prøve å snu litt på det da? Supert. Ja. Det er jo noen som mener også at, liksom, at helvete er egentlig det du er i nå, eller på jorda da. Ja. Og at himmelen kan være at du kommer deg vekk herifra, men det vet jeg ikke. Jeg tenker at vi mennesker har muligheter i oss til å gjøre en ganske stor forandring. Mm. Det er bare å tenke på den samtalen vi har nå. Ja, ja, ja. Tenk om det hadde vært flere sånne type samtaler, at det var naturlig å snakke om det som vi virkelig egentlig innerst inne brenner mest for, eller bryr oss mest om, eller som vi virkelig trenger da. Ja, ja, ja. Men vi gjør jo nesten ikke det. Ja, vi snakker bare om fotball og ball. Nei, nå skal jeg prøve å være røst. Det går jo ikke. Nei, men altså, liksom, vi snakker veldig overfladisk med hverandre, og vi snakker veldig trendy med hverandre. Altså, vi snakker om det som er trend å snakke om, og vi dveler, eller vi går sjelden inn i det som på en måte vi sliter med alene. Da, Hvorfor kan vi ikke dele erfaringene med hverandre? Ikke sant? Du har din erfaring i forhold til det laveste nivået ditt. Mm. Tenk hvor spennende det er for et menneske hvis du hadde vært naturlig å komme inn på de temaene oftere. Ja, så klart det. Så da hadde jo, oi gud, jeg gleder meg til å møte vennen. Nå er mer sånn, eller til kompisen min, eller jeg gleder meg for vi skal snakke om noe som er dypt. Ja. Men stort sett så møtes vi for å gå på byen, og for å ditten, og for å bli utsatt for fristelser, ja. Eller gå på puben og se fotball, og høye og skrike og være klingerne. Det er ikke det at innimellom så er det deilig. Ja, ja, ja. Det skal ikke liksom bli helt rar og bare, nei, altså, jeg kan ikke se på fotball, for jeg skal nå snakke om, ja, nå skal jeg snakke om Jesus, og jeg skal snakke om mest gjørlig forhold til Jesus. Ja. Ja. Det går ikke hele tiden, men det er nesten aldri. Ja, men ja, jeg, faktisk akkurat det der har jeg lurt veldig på også med deg, det der med, ja, når jeg ser på den, for eksempel, ta prosenten i lykke, ja. Og så sånn der, du ser jo, ok, en som vinner i lotto liksom, ja. Ok, da havner den på 100, men du har mange som klarer å holde seg ganske høyt oppe på den der lykkenivået liksom. Stordalen er den første du tenker på, ikke sant? Ja, ja, han kan være veldig sånn der. Ja. Men hva er det som gjør at, jeg tenker at du må jo ha en del med oppvekst å gjøre, at du blir sånn positiv fyr da. Og så likandes fyr som folk kan le og smile med, og så litt sånn annen ting også med, jeg vet ikke helt hva det er, men du er liksom bare sånn naturlig morsom, liksom. Som, jeg vet ikke om du er klar over det en gang, liksom. Jeg tror ikke det er så lurt å bli så veldig klar over ting, for da blir man så bevisst på ting, men jeg kan vel kjenne på det med energi, kan jeg kanskje svare, for det er klart, jeg skjønner på en måte at jeg har lettere tilgang på en sånn sprudlende energi enn folk flest, da. Det har vel vært, for det tror jeg har vært der bestandig, liksom. Ja. Altså, og så har jeg på en måte kanskje sliten, altså alkoholen og rusgreier, vi har sammenheng med at jeg ikke helt mestret, ikke sant? Når jeg begynte, la oss si at når jeg begynte å skjønne kanskje at jeg kunne ha et visst talent for, la oss si skuespill eller underholdning da, ja. En eller annen form for artisteri, så mestret jeg ikke den følelsen mestret jeg på en måte ikke, og hvis jeg hadde vært ute og gjort et eller annet, og så kanskje fått til og med bra respons, så klarte jeg ikke den gode følelsen når jeg dro hjem. Jeg måtte drekke da, for å si det sånn. Ja, ja, ja. Så jeg har liksom hatt den energien hele tiden til å... Og du har hatt dårlig selvtillit liksom, har det... Jeg har hatt sånn mestringsproblematikk og autoritetsangst som en sånn greie, og egentlig ikke helt troa på at altså det der når jeg hører skuespill fra Hollywood si at den fake regissøren altså, ja. Ikke sant, jeg er ikke så god skuespiller som regissøren tror. Nei. Sånn har jeg tenkt mye om meg selv på en måte, ja, i den gata der, ja. At jeg klarte å lure han også. Så det er liksom så jeg har hatt lav selvtillit, men så er det den der grunnmuren igjen, jeg har liksom ikke gått igjennom den, så jeg har et eller annet sted kanskje en form for selvtillit, ja, sånn det, men den daglige selvtilliten har variert veldig. Har liksom ikke lyst til å innse at du har talent, liksom? Eller? Det har vært vanskelig, altså. Ja, ja. Ja, ja. Men liksom, energien har reddet meg veldig mye også, for selv når jeg drakk så hardt, ikke sant? Så kunne jeg bare ta 3-4 dager av, så var jeg plutselig på sykkelen og syklet, liksom. Ja.
Så det er... Var du noe på AA, eller? Nei, men jeg... Nei, men jeg gikk jo 6 år i terapi mens jeg drakk, da. Ja. Så jeg var jo på en annen måte. Det var jo liksom, det var liksom et, sånn, et sted hvor jeg fikk ventilert en del, da. Ja, nei, men det er, også, også, det er jo en stadig da, en veldig stor grunn for hvorfor folk drikker, liksom. Ja. Og så noen sliter av for eksempel ADHD, da, så den får ikke ro. Ja, selvmedisinering. Ja, ja, ja altså, altså, de tenker ikke engang at det er selvmedisinering, men de føler seg mye bedre hver gang de gjør det, og da er det mye enklere å få ro av hjernen. Innimellom så er det jo bare fint å vite hva du lider av, og så liksom bare, bare, du får ro, bare du vet hva, hva faen er det som skjer, liksom. Altså, ikke sant, det er noe selvdes, ikke sant, å drekke så mye som kanskje du, jeg vet ikke hvor mye du har drukket, jeg har aldri satt meg inn i det, men jeg kan snakke, ikke sant, jeg drakk jo selvdestruktivt, ikke sant, du drekker jo på deg sykdommer, holdt jeg på å si, du drekker jo på deg nyresvikt omtrent, og lever som jobber som, som er på fulldagsjobb da, 24-7. Og liksom kroppen hovner opp og gikk jo lenge uten å kunne knytte skoliser og sånt, og det er klart, det er jo selvdestruktiv, ja, det så det holder. Og hva er det selvdestruktive liksom? Hva er det som gjør at du ikke klarer å stoppe å drikke? Hvor kommer skammen fra, ikke sant? Mm. Jeg mener så mye skam som jeg etter hvert begynte å føle på når jeg skjønte at alt rakner og, og liksom, det var ikke så lett å smile da, altså. Det var ikke det, altså. Uffa meg. Nei, det var jo ikke det. Nei. Og liksom gamle fotballspillere og sånn krysset gata, hvis de så meg på 300 meters avstand, så jeg bare, over på andre siden. Finne plutselig en butikk de hadde glemt. Ja. Det der har jeg jo opplevd 100 ganger. Men altså det som jeg skal frem til da, det er noe med å gjøre noe med selvbildet. Altså, ikke sant? Jo mer du begynner å kjenne at du har en form for verdi, at du gjør noe med deg selv som gir deg sakte, men sikkert en mer, kan si, ja, jeg føler faktisk at jeg, nå er jeg inne på et spor, altså når du begynner å sette spiralen i å se en type framgang i ditt selvbilde og din selvrespekt, da tror jeg det selvdestruktive mønstret dempes. Ja. Det er i hvert fall den strategien jeg har gått etter. Jeg vet at for å komme ut av en ordentlig alkoholisme, så må du, så er jeg jo veldig for det med en dag av gangen og sånn, ikke sant, over lang tid. Som jeg, tilbake til livet for eksempel, som jeg var en del av en liten periode, det er jo AA på Julie Winge sin måte. Ja. Altså det er jo, hun er jo helt fantastisk forresten, det må jeg bare si. Julie Winge er jo, hun har jo et, en jeg vet ikke hva det kalles engang, jeg, men på nettet. Hvor du abonnerer på en måte for å følge hennes trinn til edruskap da, eller til å bli edru, eller. Ja, hun sier ikke engang til å bli edru, hun vil ikke sette en sånn kategori, men altså, det hjelper veldig å gå og sende. Jeg synes jo det der var liksom noe som jeg anbefaler mange mennesker på akkurat det der, altså, det er jævlig viktig å finne din egen måte. Ja. Og det der, det reagerte litt med AA, det var... som jeg ikke likte, det var at de skulle putte mine problemer over på Jesus sin rygg, da. Ja. I stedet for å face dem selv. Ja, helt der er jeg enig med deg. Og der ble jeg litt sånn der, det blir så jævla enkelt. Ja. Om du bare, nei, men det der blir for hardt å bære for mange, og da må vi bare løfte det på ryggen til Jesus, og da liksom... Ja. Jeg mener at hvis ikke du klarer å stå i problemene dine selv, så blir du ikke kvitt dem heller, uansett hvor mye du putter på ryggen til han, Jesus. Ja. Og der er du i hvert fall inne på når du spurte meg om Bibelen og sånn. Ja. Så akkurat det fenomenet du tar opp. Ja. Altså, du kan på en måte, altså noen ganger så får jeg følelsen at du kan synde så mye du vil, bare du ber om tilgivelse. Ja, og det blir for enkelt, altså det blir helt feil, og det tror jeg ikke Jesus er noe særlig tilhenger av. Nei, og jeg tror heller ikke at det bare ved å, altså, det blir liksom forguding, føler jeg, i enkelte kristne miljøer. Ja. Jeg tror vi har mye guddommelig i oss, jeg. Ja. Det er en, for meg så er det mer Gud, noe guddommelig energimessig som du kan connecte med. Mm. Ikke sant? Og da handlingen til Jesus, hvis du ser på noen av dem da, så for eksempel dette med at, å motstå fristelser. For eksempel når jeg er i ørkenen og er 40 dager uten mat i ørkenen og faster i 40 dager, og så kommer fristelsene på en måte, og så sier han nei da også, for han vet at fristelsene er å gå tilbake igjen til ondskapen på en måte. Ja. Det synes jeg er deilige bilder. Mm. Og da er du jo inne på det du sier. Hva er det han viser da? At du stoler på deg selv og din egen edelhet, eller din egen godhet da. Og i takt med at man
mer og mer blir bevisst og gjør noe sånne type handlinger med seg selv, at man står imot, man kjenner gleden og man kjenner energien det skaper ved å faktisk stå imot, for eksempel øllen dagen derpå. Ja, ja, ja. Jeg må bare face at i dag har jeg det ikke helt bra, men jeg må lære et eller annet sted at hvis jeg går på en dag til og enda en dag, så blir jeg bare mer og mer dirty. Ja, ja, ja. Jeg blir bare mer og mer møkket i både sjel og sinn og alt, ja, ja, ja. Og handlingene mine blir dårligere. Så det er jo bare en spiral som går gjerne veien. Så det å kunne vise det overfor seg selv, det er på en måte en vei til å connecte mot både mer indre ro, mer sterkere verdifølelse av seg selv, og da rett og slett si litt farvel til de alt for destruktive handlingene. Og så gjør man, jeg gjør jo fortsatt feil, jeg enda ikke blitt helt friskmeldt, men jeg er på mitt beste sted som voksen, og det er jeg ikke i tvil om, liksom. Fortsatt ikke friskemelk, jeg liker Nei. Den. Ja, ja altså jeg liker ikke å si, for det første, jeg er impulsiv, ekstremt impulsiv, og jeg blir ekstremt lett å lede hvis jeg plutselig møter noe jeg digger. Ja, ja, ja. Ja, så skjønner du. Ja. Sånn som deg. Nå er du lykkeligere enn meg. Ja, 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 ja. Nei, altså, jeg trenger inspirasjon til å lykkes, og det her er jo helt perfekt på min del. Altså. Ja, fantastisk. Og liksom, har du sett for eksempel Lord of the Rings? Ikke helt. Nei, du har ikke sett... Jeg er ikke så veldig god på sånt. Nei, altså det Jeg har ikke sett Star Wars heller, men nå har jeg fått... Hele Star Wars fikk jeg opptrett forklart av sønnen min i går. Og du fikk det, ja? Og det var dritinteressant. Nå har jeg lyst til å se Star Wars fra A til Å. Det som er litt sånn med Lord of the Rings, da, bare for å ta en mange timers historie... Ikke da, det er noe sikkert likhets mellom Lord of... Jeg har ikke... Nei, altså, det som er sånn, du har en god... Ringenes herre, ikke sant? Ja, Ringenes herre, ja. Du har jo liksom den ringen som Gollum først finner, liksom, og den der greia der. Når du ser på hvor jævlig glad han blir i den ringen, da, så tenker jeg akkurat på det samme måten som alkohol, da. Og jeg sitter og lurer av, er det han der fyren tenker på, liksom? Ja. Er det det han mener med den ringen? Er det den der ølen, eller er det den brennvina, eller som... Jeg bare må ha den, liksom. Også, du må ha ringen. Må ha den ringen, altså... Det fungerer ikke uten. Nei, altså, han blir jo helt ødelagt uten den ringen. Ja, jeg husker når jeg begynte med amfetamin, så var det den følelsen hadde jeg da. Ja. At jeg bare kom en telefon hvis jeg hadde jeg måtte da tenkte jeg sånn, rekker jeg å få laget det som jeg kan få det i nesa liksom, eller et eller annet, før jeg tar telefonen. Å, herregud. Fordi at bare for å ta en telefon. Ja. Fordi at jeg følte liksom, jeg trodde at folk forventet at sånn måtte jeg være, ikke sant, så følte jeg meg nede, ikke sant, og bare måtte ha det for å kunne svare en vanlig telefon, liksom. Herregud, hvor lenge har du holdt på med det? Ikke lenge. Ikke lenge sånn at, men jeg, når jeg først begynte, vet du, så ble jeg jo verdensmester der også. Skal jo være verdensmester i alt du gjør av gjerne ting. Det må jo gjøre jævla vondt å gå ut av det grannet der også, eller hvordan er det? Jeg synes ikke det. Nei, det gikk greit. Jep. Ja. Mye lettere enn egentlig nesten alt. Lettere enn alkohol også? Ja. Ja. Alkohol er mye verre. Jeg hadde jo... Men jeg brukte bare to-tre år. Ja. Jeg hadde ett og et halvt år også med alkohol, før jeg liksom følte meg fri, eller sånn, ikke, nå kan jeg sitte med folk som drikker uten problemer og sånn, men jeg har vært edru nå i fire år, men det der... Ikke hatt én sprekk? Ingen sprekk. Ingen sprekk. Ingen sprekk, så der er jeg veldig stolt av det. Ja, gærne, det er kjempefantastisk det. Og så var det sånn der, ok... Starten litt sånn der alkoholfri øl og sånn, det var bare tull til slutt. Jeg trenger ikke det. Får jeg en alkoholfri øl, så kan jeg gjøre det jo, men det er ikke sånn der jeg må kjøpe det. Nei, nei, nei. Men jeg blir jævla glad i vørter, eller? Ja, det er rimelig uskyldig det da. Ja, det blir vørter da. Men det smaker jo ikke øl heller, så du har nesten ingen påminnelser der. Nei, men du har liksom den tyngden i vørterøl, og så du får et eller annet... Og i glasset så ser det vel ut som en... Smaker også bare ingefærøl er annerledes smak enn en vanlig brus, da, hvis du skjønner. Ja. Så, for brus er jo nyttig å drikke. Var like gæren når du tok litt ingefærøl, liksom. Ja, du skjeier ut. Ja, skjeier du litt ut. Da kan du ha litt humor. Nei, jeg sitter her med ingefærøl, men jeg... Det var jo litt moro, for det... Her på tredje flaska. Jeg hadde liksom kamerater som de, når jeg bodde i Spania, for jeg flyttet jo først til Spania i tre år. Og... Ja, jeg bodde jo i Spania for to år siden, på Altea, ved Benidorm. Tuller du, eller? Jeg bodde i Benidorm i tre år. Så har ikke vi møtt hverandre? Ja, men det er 2022... Ja. Ja?
Da bodde jeg, ja. Jeg bodde fra 2000 til 2003. Ja, men 22. Ja, noen 2020 til 2023 bodde jeg der. Å, fader, da bodde vi i nærheten av hverandre da. Jeg bodde vinteren der, jeg. Altea, ja. Ja, rett ja, ja. I gata. Fra Benidorm, bare kvarter. Ja, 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 ja. Nei, jeg har jo vært mye der. Ja. Så jeg har jo en del... Var i Benidorm? Den ene gata der er jo helt gærlig. Den der engelske gata. Ja, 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 ja. Helt... Den er spinnvil. Den er... Ja, og det som var så deilig, vet du, når jeg skulle bli edru, og jeg gikk rundt der, ja. Og jeg gikk jo opp på korset der, og tilbake ja, igjen. Ja. Og når jeg går forbi den gatene, så kan jeg liksom se, sånn som han skal ikke bli, sånn som han skal ikke bli. Nei, det... Så jeg hadde mye inspirasjon da, på hvordan jeg ikke skulle bli. Ja, man bruker det sånn. Å, herre, jeg fikk helt sjokk, altså kultursjokk, eller hva man kaller det, sekssjokk. Jeg bodde jo på andre siden av byen. Ja. Så for meg å gå dit tok vel ja, opp til korset og tilbake igjen hjem tok ja. 2 timer, ja. Så dit tok det vel rundt en halvtime da, ja, ja. Å gå ja. Men du var innom og så på den galskapen som er der ja, jeg har vært der siden jeg var en liten drittunge ja. Så jeg har oppvokst med Benidorm da. Ja, ja. Det var veldig populært sånn feriested, eller det er jo fortsatt. Veldig populært der enda ja, men det var veldig tidlig populært, for jeg husker liksom, tanta mi når jeg var du inne på Nord, eller? Restauranten? Det, jeg legger aldri merke til hvor jeg går igjen. Nei, det er en norsk restaurant der. Ok, ja. Der også. Jeg var der med unga faktisk. De ja. Synes jo det var, de fikk jo helt, de sto, er det mulig pappa? Er det mulig pappa? Helt gærlig, er det mulig? Men de ble jo der litt, jeg lot dem få lov til å være der, men de gjorde jo heldigvis, de var, ja, de klarte seg bra. Neida, men... Nei, men hva var det vi var inne på før dette her? Ja, det var jo Bibelen og Jesus og alle mulige rart. Det er det som er litt artig med denne ja. Podcasten her, for du vet aldri hva du ender inn på, og nei, når du ikke har noe manus, så... Plutselig så er vi inne i noe helt nytt, ja. Nei, men det var vel Spania, ja, som... Nei, men jeg har jo også tenkt på mange ganger. Har du hatt leilighet der, eller? Ja, jeg hadde leilighet. Ja. Jeg leide for 4 måneder. Bodde du ved fjellet der, eller inne i skjelve? Helt ned ved stranda. Ja, riktig. Strandleilighet, ja, ja, ja. Veldig fin. Det er fin ja. Luksus, ja. Men det var jo så billig. Ja. Så for meg var det helt, herregud, får jeg denne for, jeg tror det var 7,5-8 tusen kroner i måneden. Ja. Og så med 90 kvadrat, med, ja, det var flott. Ja, ja. Nei. Og det var jo litt fordi jeg måtte finne et billigere sted å bo da. Jeg hadde solgt leiligheten min, og bare tenkte at, ok, nå er unga mine noenlunde voksne. Mhm. Og de kan komme på besøk, og jeg har da kanskje mulighet til å reise hjem, og jeg gjorde det, jeg reiste hjem et par ganger og besøkte dem, og så kom de ned til meg i Spania. Mm. Og, så det funket bra, og, men jeg ble jo litt sånn enig med deg når du sier at det holder seg litt unna nordmenn, for det ble jo litt sånn som å være på ferie igjen plutselig, ja. Ja, det er det som er skummelt. Ja. Men jeg klarte meg bra etter hvert. Ja. Kjøpte meg sykkel og syklet opp i fjellet, holdt jeg på å si. Ja, var jo, startet jo litt med sjømannskirken der. Ja, ja. Margit Vea jobbet der. Ja. Kjente du Lys, flott dame. Ja. Jeg har blitt venn med henne, jeg møtte først. Nei, det var ikke alt det, ja, var det det? Nei, det er Albir. Albir var hun. Ja. Nei, det var ikke der jeg møtte henne på sjømannskirka. Nei, unnskyld, det var jeg. Det må ha vært en annen. Ja, det var et annet sted i Spanien. Nei, for jeg var i sjømannskirka, han presten der. Han begynte å gå fjelltura med og sånn. Har du blitt kristen, eller? Nei. Nei? Nei, nei, nei. Nei. Men... Gærent i det. Jeg er sånn semikristen, jeg. Ja. Semikristen? Jesuskristen? Jeg er, hva skal man si... Nei, jeg har ikke noen sånn religion sånn. Nei, men jeg har veldig respekt for det. Ja. Jeg synes det er utrolig interessant. Ja. Ja. Og jeg leser mye om det, og jeg ser mye på det. Ja. Og jeg synes det er veldig mye fin... Også, det er jo forskning på flere år ja. Som står innpå der, ja. Hvordan du skal leve et liv, liksom. Ja. Så jeg synes det er... Jeg synes det har vært interessant nok. Jeg har lest hele Bibelen enda. Men jeg har lest ganske nøye det jeg har lest. Ja, har du blitt en kristen? Kan man altså, si det sånn? Eller er du Jesus til? Jeg sa akkurat semikristen da. Nei, det ligger at det er veldig viktig å skille mellom religionen kristendom og det å på en måte prøve å følge litt Jesus sitt, hva skal vi si, sitt virke da. Ja. Ikke å være Jesus, men å se noen av de tingene han prøver å formidle. Mm. Leading by example er jo noe jeg alltid har tenkt hvorfor, altså vi ledes veldig mye av ord og formaninger og sånn skal vi være mens jeg tenker at handlinger da det er først da du viser at du står for orda
Ikke sant? Altså, og, ja, ja, ja. Og jeg mener Jesus viste det gjennom, for eksempel, la oss si at du kommer inn et sted hvor det er, hvor A-eliten står der, og så har du vanlige folket der. Mm. Og så kommer du inn på en, invitert inn på en måte for å være en del av noe stort da. Hva skjer med de fleste mennesker hvor de prøver å innynde seg hos makta eller hos de som statusfolka da? Mm. Jesus, ikke sant, viser det han brydde seg om, det var sjelene. Ja. Ikke sant? Der, allerede der så er det en kjempelæring. Hvorfor har vi denne underkastelsen på en måte til status, makt, penger? Mm. Kontra å se etter hvem, hvor er menneskene jeg connecter med? Hvor er sjelene som er gode? Mm. Hvorfor skal vi liksom, ja, men du ser vel at han er litt, det er jo bare han. Ja. Og, ja, ja, altså er vi der plutselig, og så smører vi da denne makteliten, eller om det bare er ordføreren, eller hvem det måtte være i et lokale. Og jeg er heldigvis, jeg tror ikke jeg hadde løpt bort og slikket noen av disse greiene der. Nei. Det er jeg ferdig med. Ja. Nei, da hadde jeg heller finnet. Ja, jeg heldigvis, når noen står, for eksempel når du går fra fiasko, jeg kommer ofte med bussen, eller på bussterminalen, og der står det ofte noen som ber om litt penger. Ja. Og det å se smilet noen ganger til mennesker som har det så vondt, står der og egentlig på en måte ydmykende nok står der og tigger eller og ber om litt hjelp. Mm. Hvis du ikke evner å kunne kjenne noe sårt og vakkert inni deg da, men bare går med en slags forakt forbi, da mener jeg da er det på tide å ta et pust i bakken. Ja. Da er det et eller annet som ikke helt er på, da går ikke helt på skinner. Ja, det er helt enig. Så det har vi, der har vi mye å lære. Så egentlig sånn, Jesus har alltid, jeg har egentlig alltid tenkt, men så har jeg vært redd for det også. Det var egentlig derfor jeg begynte å lese Bibelen, antagelig på grunn av for stor selvforakt og denne selvdestruktive livsstilen og sånn, så har det vært vanskelig å nærme seg Bibelen. Mm. Så det var egentlig det jeg spurte meg om når jeg begynte å lese, det var, hva er det jeg er redd for nå? For da hadde jeg vært igjennom såpass mye rart med mediene og sånn. Så jeg tenkte at nå begynner jeg å bli ganske uredd. For jeg klarte å leve uten noe særlig frykt i forhold til alt det som skulle på en måte skrives om meg og fortelles om meg, så kjente jeg at det klarer jeg å mestre. Hva er det jeg er redd for nå, liksom? Mm. Og så slo det meg bare, jeg er redd for å lese Bibelen. Ja. Og da tenkte jeg, da må jeg gjøre det. Da må jeg begynne å lese Bibelen. Ja. Og det er jo kanskje fordi at det er noe rent der som jeg ikke har klart å møte før nå, da. Mm. Så derfor så synes jeg liksom, det å lese Bibelen, det tror jeg ingen har noe særlig skade av. Men det er klart, du er ikke klar før du er klar, da. Nei, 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 nei. Så det er noe med det. Ja, det er jeg helt enig. Mye spennende. Ja, nå ringer faktisk en veldig kristen person. Ja, gjør det. Ja. Ta den da, jeg hører hva han sier. Hallo? Hallo, Svein. Hei, nå har jeg deg på... Du, nå må jeg bare si fra først. Jeg har deg på høytaler i en podcast. Ja, ja, så hyggelig, ja. Det er bra. For vet du hva som var spesielt med at du ringte nå? Nei. Nå snakket jeg akkurat om Jesus. I podcasten. Og så sa jeg, når du ringte, så sa jeg der, nå ringer den kristen, sa jeg. Er det greit? Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, det er bare så rart. Vi har jo ikke snakket med hverandre på et tre kvart år, eller år. Hallo? Jeg bare kom akkurat til å tenke på deg. Jeg så et bilde av deg. Så rart, så rart. På Facebook. Å oh, ja, ja, kroppen min. Jeg kødda litt, vet du, for jeg blir jo bare, det er så mange som skriver at jeg er nede i dette kaninhullet, vet du. Så tenkte jeg at, siden jeg var litt heldig med det bildet da, så tenkte jeg at nå skal jeg legge ut hvordan det er å være, hvordan man blir av å være i dette kaninhullet. Det er en fantastisk velsignelse. Jeg føler jo vår Herre hver dag med bare å ha klart å slippe firma og penger og... Ja. Og bare skape mitt lille samfunn her ute i Åros med dyr, og nå har jeg fått høner. Ja, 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 det har jeg hatt en gang i tiden. Han legger i mitt hjerte, vet du, at det sto... Han legger egg i mitt hjerte, nei. Ja, der får du jo næring, jeg tror vi har antatt mineraler og vitaminer som vi skal ha for at kroppen vår skal være sterkt. Så du har jo alt liv i et egg. Det er jo alt. Ja, ikke sant? Altså, sønnen min er helt... Han hadde jo elsket å høre det du sier nå, for han spiser 8-10 egg om dagen. Ja. Ja, ja. Ja, det er jo helt... Han drikker den han også, eller?
Ja, han gjør alt. Han skal bare ha i seg egg. Det er, han tar noen og bare shotter dem, som jeg sier. Shotter egga. Nei, men du, er så rart at du... Det var sprøtt at du ringte akkurat nå, altså. Jeg hadde bare... Jeg så at du driver... Jeg bare ser hvordan våre stier reflekterer hverandre på hver vår side. Ja. Hvordan du ender opp på en gård, og hvordan du følger det gode kallet... I Jesus. Ja, altså det er... energier, eller hva man liker å kalle det. For meg så er det helt klart, jeg har studert verden og Bibelen, og kommet tilbake til hvor sann Bibelen faktisk er. Så, ja. Så da skjønner jeg altså, når det står at i disse tider så skal mitt folk trekke ut fra byene og ut i skogene og i fjellet og leve av jorda, så er det jo det vi skal, og det er akkurat det som skjer med deg og meg i disse tider. Ja, altså jeg har i hvert fall begynt å kjøpe kjøttet mitt på, direkte fra bonden. Ja, så det er jo gæren, men jeg håper jo tross alt at vi også klarer å komme til en viss, altså at vi blir mer et menneske, en menneskehet som ser noenlunde samtidig, men det er kanskje jeg er alltid optimist da. Men det du og jeg føler veldig sterkt, og derfor vi har så god energi og føler hverandres energi så godt, fordi vi har en trang til et annet utfall enn der hvor kalde si kristne bruker en del av Bibelen til å si at alle skal brenne i helvete, så tar de kanskje bort at det står at hver eneste lem, at hver eneste menneske har det vondt til den siste av dem er frisk og Gud får fred i hodet, når Gud er hodet for kroppen. Så da hvis du ikke skal ta bort noe fra Bibelen, så er det jo en del ting som man må undres i, og ikke være så hardnakket i hvordan man prater til folk man skal prøve å lære om Gud, så ikke for det er jo klart at det har vært, det er jo der den messinga om helvete, og vi har vært innom det faktisk i podcasten også. Det er klart at for eksempel hvis du tenker et enkelt menneske da, og så er det jo mange ganger jeg har følt, jeg sa det på podcasten i sted, ikke sant, jeg har følt at man er i omtrent i helvete når man ligger der med frynsete nerver til opp under øra og piggtråd i hver eneste nervecelle, og ligger i fosterstilling, og stort verre går det ikke an å, i hvert fall der og da går det ikke an å finne ut at det går an å være så mye verre, for du bare håper å overleve til neste dag omtrent. Så liksom det er noe med hvordan man ser ordbruken, eller det som står skrevet, og kontra hva vi egentlig er i. Altså, det er ganske ille nå hvis man hadde sett hele verden under ett, hvis man tenker Gaza og ditten og datten og alle kriger og alt terror som finnes, så er det ganske ille. Så, det er veldig ille, men samtidig så er det en veldig trøst i den boken, for det står at alt skal skje sånn av en grunn, for at vi alle til slutt, enhver nasjon, enhver stamme skal be i kne og se at Jesus var Gud, eller at Gud er Gud, og det er det det står, og hva er det vi alle våkner opp til i dag? Det er en pakke, en forvridd. Ja. Det mørke kalles for løgneren, og han som lager kaos og hele pakka, så vi ser jo helt klart både det som står i forhold til tidene, og når vi prater om at det skal bli bedre, det står at vi alle skal samles, ikke sant? Ja. Og at vårt sinn skal komme i enhet, så vi oppnår å bli som vår skaper. Ja. Og det betyr jo, når det da står at vi ser hva Jesus oppnådde med sin connection, rene connection til Gud, og så står det at noen av oss kan få enkelt av hans gaver via den hellige ånden alene, men det står at vi må komme sammen to eller flere for å få tilgang. Det hjelper ikke. Vi må være flere som får den kjærligheten og enheten og samme tankegang og samme fysisk atferd. Da begynner vi å kan nå disse tingene sammen i flertall. Ja. Ikke bare en gave du får enkelt fra Gud, men i flertall hvor vi kan hente kraften på flere områder sammen. Mm. Ja, jeg skjønner. Og det er jo det alle de spirituelle opplever i forhold til å komme sammen, om vi følger numerologi eller astrologi eller hva nå enn, matematikk og kvantefysikk som en annen av min venn følger, så kan vi alle regne og prate oss fram til de samme ligningene og regnestykkene, og alle prater om positiv og negativ energi, eller Gud og Satan, eller mørk og lys, eller hva det er, så alle ser jeg jo kalles, uansett om jeg som kristen ble fortalt å bare se liksom på alle de kristne, men for meg så står det i boka, du skal ikke se det på noen av hva de sier, du skal se det på valgene og på frykten av det de velger. Yep. Det er ingen rolle om du kaller deg en kristen eller ateist. Nei. Du må se på fryktene. Er de tilgivende? Er de kjærlige? Er de
forstående, er de åpne, er de, elsker de alle uavhengig av farge og grønn og ditt og datt? Ja, ikke sant? Det er jo igjen, det er jo gjennom, ikke sant? Hvis du bare tenker løken da, hvis du tenker løken fra Peer Gynt, ikke sant? Skrelle løken, jo flere lag du har klart å på en måte frigjøre da, av fortrengte rom og alle de tingene du er programmert inni, og jo mer du klarer å frigjøre alt, jo mindre frykt får man, jo mindre av alle disse, hva skal vi si, foraktbåsene som vi har da, som du sier at du, jo, og jo mer du kjenner at et menneske er helt fritt, jo mer får man også connection med det, med den energien, den guddommeligheten som jo er, ja, kall det skaperverket da. Så jeg er jo helt enig med det du sier, at vi må ikke drive og se på, er du sånn kristen eller sånn kristen, er du sånn spirituell eller er du sånn, det er menneske, ikke sant? Vi har de samme tingene i oss, og vi har egentlig all tilgang av visdom ligger i oss når vi slipper alle disse lagene med tillærte mønstre som er skapt av løgnaktighet og makt og ego og alle grusomme ting. Ego må knuses i. Ja. Ja. Du, nå må jeg dessverre legge på, for at jeg driver og sitter i en viktig greie, og egoet mitt blir nå veldig tråkket på her, for at jeg liker å bli sett og hørt, og ja, jeg bare kødda. Takk for takk for å ha det. Nei, du, og jeg bare tulla da. Ja, jeg kan ringe deg på hjemmeveien, du er sikkert, ja. Alle dine lyttere og alle som følger med. Det er snart ingen. Ha det. Det var jo helt fantastisk da. Herregud, det er jo... Ja. Han altså. Han har i hvert fall... Det gikk på autopilot. Ja. Holdt jeg på å si, eller det gjorde jo ikke det. Det var det der. Han hadde... Nei, men han er veldig spesiell. Han ringer sånn plutselig uventet. Jeg mener jo sånn der med At du skal være veldig kritisk til alt. Altså, når folk liksom, også de som er kritiske, ja. Du mener jeg skal lese litt mer da, hvis du skjønner? Altså, sette seg inn i ting litt mer. Ja, for det er greit å være kritisk, ja. Men vær også, les om det da. Ja. Så du vet hva du skal være kritisk om. Yes. For det er ikke litt det som står i den boka, det står så gitt. Sinnssykt mye, skal jeg ikke banne her. Men det var en ganske bra, jeg synes den var ganske bra, det han sa etter hvert. Ja. Absolutt. Nei, ja, det, jeg likte, nei. Det jeg likte det han sa var at du skal ty ut skaven og, eller sånne ting. Og så har du flyttet på bondegård, er det det du sier? Tydelig at han tror det. Ja. Jeg har ikke det. Men jeg bor litt i, skog, hva heter det? Altså, jeg har liksom skog rett rundt huset, men jeg har også sjøen ikke så langt unna, så jeg bor ikke akkurat i skaven, men jeg bor heller ikke i et ordentlig boligfelt, liksom. Så jeg bor helt greit. Men det er bare for dyrt, da. Så jeg sliter jo med det. Kommer antagelig ikke til å klare å bo der alt for lenge, men foreløpig så går det akkurat. Så jeg tror det skal gå fint. Det tror jeg også. Jeg tror det skal gå veldig fint. Det går bra. Ja. Og hvis jeg må bare ned noen hakk igjen og finne et kryp inn, så går det bra det også. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har en sånn litt sånn, jeg har en god følelse. Jeg tror det skal gå veldig fint. Jeg har aldri vært noe redd for, altså penger har jeg både hatt, ikke veldig mye, men hatt sånn over gjennomsnittet. Altså over, ja, i hvert fall, ja. Og så har jeg vært helt under båten. Ja. Og jeg har aldri følt noe særlig forskjell der eller der. Nei, altså det er noe mer. Jeg er den samme personen du har sett. Med en gang du tjener mer, så bruker du mer også. Ja, ja også, det, også. Inni oss. Ja. Du kan tro i tankene, å Gud, hvis jeg bare hadde hatt det og det, og kunne gjort det og det. Men så er du der plutselig en periode, så er det, du har med deg selv, hvor som helst, uansett. Absolutt. Så det er bedre å gjøre den indre jobben enda bedre. Så jeg, det ordner seg. Jeg må i hvert fall si en ting. Vi tenkte å avslutte. Og da er det sånn, jeg pleier bare å avslutte med litt sånn der, du har jo så sinnssykt mye, men har du en fun fact som du vet ingen vet om, eller om deg selv? Som folk kunne blitt overrasket over? Oi, jeg trodde jeg hadde vært... Ja, vent litt da må vi, denne tror jeg vi må klippe til. For jeg må tenke litt hva som kunne vært. Jeg har en, jeg har fortalt den litt i, jeg har ikke fortalt den på lufta. Nei. Da tar jeg den. Ja, jeg gjør det. Den har bare stått ett sted. Ok. Men jeg tror ikke den ble, jeg kan fortelle den.
det var vel antagelig, skal vi se. Jeg tror det var rundt 2000, skal vi se. Det var i det miljøet der, det var jeg sånn rundt 2004-5. Ja. Mm. Så det ganske nyskilt og sånn. Det ikke det at jeg har noe å si egentlig, men ja. Men da var vi jo selvfølgelig på på en snurr, for å si det sånn. En guttesnurr. Ja, guttesnurr. Sikkert sånn andre, tredje dagen, vil jeg tro. Hvor du begynner å bli litt sånn, ja, hvor du skal, hvor noen av filterne har i hvert fall blitt borte, og det meste av grensesetting er blitt borte, og så plutselig skal vi da på et massasjestudio da. Riktig. Ja. Som da, tagget, eller? Nei, som vi da vel visste, selv om vi kanskje ikke ville innrømme akkurat at vi visste at det her var det vel tilgang på happy ending. Ok, ja. Ja. Så vi, det var faktisk i Oslo. Så det som skjer jo at vi går inn da, og så, det var en vanlig prisen omtrent da, etter det jeg skjønte, så var det 1500 kroner omtrent da. Ja. Ja, og jeg var jo god, ikke sant, vanlig humøret mitt, og kommer inn og smiler og er blid og sånt, og så får jeg da en person som blir min, og vi klær av oss, eller jeg klær av meg, og så er det massasje da. Men ja. Det som skjer jo at jeg var jo i kjempehumør, så, ja. Jeg prater jo som en foss, og blir jo nesten som å være en podcast uten mikrofon, for jeg snakker jo med henne og lurer på ting, og lurer på hennes yrke, og hvordan det er, og etter hvert så, jeg skjønte jo selvfølgelig at det var en bordell da, ja, og får jo henne til å åpne seg, og hun gir meg hånda si, og vi liksom klemmer hånda til hverandre, og hun åpner seg helt for meg, og et av spørsmålene da er jo fra meg, hvordan liker du egentlig denne jobben og sånn, og hun forteller jo at det er liksom nesten sånn brekningsgreier, hun forteller at det er en jobb hun egentlig hater og forakter, og kommer da med masse historier fra barndom, oppvekst, fattige foreldre i Thailand eller Filippinene, jeg husker ikke om det var det, eller hvem av dem det var, og rett og slett økonomisk var det hennes vei, og det var noe engang sånn. Mm. Og det er liksom helt sånn at jeg ligger der og kjenner alle disse følelsene, og tanker går i huet mitt, og hun masserer, og det er jo selvfølgelig godt med massasje, det har jeg alltid elsket. Ja. Og så etter en halvtime kanskje da, og vi har blitt liksom, ja, det er en helt sånn fortrolig setting, så mister, is it time for the condom? Så sier jeg bare, hæ? Why, what? Yeah, yes, it's time for the condom now. Are you... Hæ? You have just told me you hate this work. Mm. So how is it possible to... I'm not... No, of course not. Mm. We are not... You can massage me maybe. And then, når jeg sier det, så løper jeg ut til de andre pikene der da. Mm. We have a gentleman in the building. Så fikk jeg gratis, så satt jeg der i slåbrokk og drakk gratis champagne på bordellen og var gentleman. Oi. Fordi jeg selvfølgelig ikke gjorde det som hun nettopp hadde sagt at hun hata da. Ja. Dette er jo også igjen litt sånn, men det er en sann historie da, så den er jo, og det var helt fantastisk, og alle smilte, og ja, og vennene mine kom jo ut, så vi satt der. Ja, så det var jo en, det synes jeg var en fin stund, og det er også sånn det, som jeg alltid har tenkt på noen ganger, liksom, ja, heldigvis gjorde jeg det, og ja. Skal ikke prøve å påberope meg at jeg ikke kunne gått på en smell hvis ikke den historien hadde vært der, men i utgangspunktet så har jeg heldigvis, ja, for å si det sånn, den kvelden der så ble det en veldig fin historie, ja. Og en veldig fin opplevelse, og ja, og det store var egentlig at hun smilte, og det var liksom sånn god stemning. Ja. Kanskje, tenk om hun har sluttet. Ja. Tenk om det har... Det kan jo hende. Kan hende. Det er ofte sånne små ting som kan gjøre store forandringer. Ja, ja, det er det. Det er sånn av livet mitt hvert år. Det er noen jeg har møtt i mitt liv som har bare satt meg på sporet av et eller annet. Kan være en setning eller en handling. Som plutselig har vippet meg i bra retning. Ja. Sånn som læreren som jeg snakket om i starten. Ja, ja. Selvfølgelig var det viktig. Så klart. For hele livssynet mitt, liksom.
Jeg synes i hvert fall at det har vært utrolig lærerikt og fint å snakke med deg. Jeg vet ikke hvor mange temaer, men det har vært mange også. Det begynner å hjelpe. Og vi har ikke vært innom omtrent det temaet som alle trodde vi skulle snakke om. Ja. Nei, og det for meg så er ikke sånne ting så interessant. Jeg synes det er positive. Og det har jeg snakket mer enn nok om også. Ja, det har du vel sikkert gjort. Ja, det er... Men nei, det eneste jeg har å si til det er at hvis ikke man har ytringsfrihet i et land, så er det ikke... Så har det ikke vært papiret jeg skrevet på alt jeg på siden. Nei. Og det er jo litt sånn, det å kunne si, også, du er jo en saueflokk når du bor i Norge. Ja. Du skal følge hva alle gjør, og hvis du ikke gjør det, så... Så er det litt helvete. For, ja, det går ikke, vet du, det går ikke. Det er latterlig, det er helt håpløst. Men det er jo litt sånn, når jeg bor i Thailand også, og hvis jeg for eksempel sitter på et bord der det er for eksempel en nordmann som har funnet seg en flott thai-kvinne, og den sitter på restaurant, og jeg hører hva de har å snakke om, så gjør det vondt i kjela mi. Det er stadig om hvor, enten hvor mye de tjener, i forhold til Thailand, da. Ja. Eller så er det for eksempel hvor rent vannet er. Det er utrolig rent i Norge, vet du. Åja, sier den det, ja. Ja, jeg er veldig inn på det, og til og med dovannet kan du nesten drikke i Norge, vet du. Da lyver de fælt, da. Ja, altså, de har jo ikke så mye å snakke om, altså, det er sånn der... Jeg sier jo ikke at Norge ikke er fint, for det er et fantastisk fint land. Det er det. Men det er Thailand også. Jeg har som sagt vært i Vietnam, og elsket jo det på godt og vondt, for det var jo en jækla sterk opplevelse, men det får vi ta neste podcast. Ja. jeg vil bli bedt igjen. Ja, herregud. Ja. Nei, jeg tror at kommer å besøke meg i Thailand, så skal du få det fint der også. Det tror jeg på. Altså, jeg har aldri vært der, så det må vi jo bare finne en... Vi må finne både økonomi og... Vi må gjøre det smart. Det fikser vi. Null problem. Vi må lage noe bra musikk, vel? Ja, det må jeg absolutt gjøre. Nei, men det var jækla hyggelig å være her. Ja, tusen takk for at du kom også. Det setter jeg veldig pris på. Det var fantastisk. Da får du ha det fint, Svein. Takk for det. Ha det bra. I like måte. Ha det. Om du liker denne podcasten, anbefaler jeg deg å trykke 5 stjerner. Del gjerne med familier og venner på sosiale medier. Sammen kan vi spre kunnskap, inspirasjon og glede. Ellers håper jeg du får en fin dag. Ha det! Lars Uncut.